Kjære alle sammen, velkommen til debatt i regi av Minojur. Jeg heter da Sara Zahid og leder for Minojur. Og Minojur en studentorganisasjon på Jussen her i Bergen, som i korte trekk vil jobbe for mangfold og mot diskriminering. Og temaet for debatt i dag rasismeparagrafen, om den i det hele tatt trengs, og om hvor grensene for ytringsfriheten skal gå. Og for å innlede debatten så har vi invitert Ragna Aarli, som lokal jusprofessor og medlem av Ytringsfrihetskommisjonen, så hun kommer til å prate litt om bestemmelsens rettstilstand og historie. Og etter det så setter vi i gang med debatt. Og i panelet så har vi FRP-politiker Jon Helgheim. Vi har Nina Jerpseth Østli, som en av initiativtakerne bak oppropet om å fjerne straffelovens paragraf 185. Og så har vi daglig leder for Minotenk, Linda Nord, og leder for Antirasistisk Senter, Rune Berglund Steen. Og så har vi jusprofessor Hans-Fredrik Martinussen. Og Megidi måtte dessverre melde avbud på grunn av smitte blant nærkontakter. Så for å erstatte Megidi så har vi invitert film- og tv-produsent Dave Spilde. Ja. Ordstyrer Anki Gerhardsen, som journalist og medlem av Ytringsfrihetskommisjonen. Og så tenker jeg nå at vi kjører på to timer uten pause på grunn av smittevern, og fordi vi har litt knapt med tid og vi har mange deltakere. Og til slutt så kommer vi til å åpne opp for spørsmål fra deltakerne, men bare fra de som til stede her. Vi tar ikke imot spørsmål digitalt. Ja, da takker jeg for meg og gir ordet videre til Ragna. Tusen takk til Sara og til Minojur for å arrangere dette møtet. Jeg har blitt bedt om å gi en kort innledning om rasismeparagrafens historie og rettstilstand. Og jeg skal si noe om hvorfor vi har bestemmelsen i straffelovens paragraf 185, og hvilke ytringer bestemmelsen forbyr. Og først må jeg begynne med å si at straffelovens paragraf 185 verner mot diskriminerende eller hatefulle ytringer på flere grunnlag enn rasisme. Hvis vi kan få bestemmelsen på tavlen her. Det var en som hadde en peker. Skal vi se. Ellers kan vi peke selv. Altså her ser dere den bestemmelsen som vi skal diskutere. Og der ser dere altså at med bot eller fengsel inntil 3 år straffes den som forsettlig eller grovt uaktsomt offentlig setter frem en diskriminerende eller hatefull ytring. Og som ytring regnes også bruk av symboler. Og det er ikke bare offentlige ytringer som rammes av denne bestemmelsen. Hvis dere ser av tredje punktum her, altså den som i andres nærvær forsettlig eller grovt uaktsomt fremsetter en slik ytring for en som rammes av denne, straffes med bot eller fengsel inntil 1 år. Altså ikke fullt så strengt. Så gis det en forklaring på hva som menes med en diskriminerende eller hatefull ytring. Det er det å true eller forhåne noen, eller fremme hat, forfølgelse eller ringeakt overfor noen på grunn av deres, og så får vi 4 diskrimineringsgrunnlag. Det gjelder både hudfarge eller nasjonal eller etnisk opprinnelse, det gjelder religion eller livssyn, det gjelder homofil orientering, og det gjelder nedsatt funksjonsevne. Vernet mot diskriminering på grunn av etnisitet eller religion, altså A og B i denne bestemmelsen, det ble opprinnelig tatt inn i et straffebud til beskyttelse av samfunnsfreden i 1961. Og da var det for å beskytte mot den voksende antisemitismen etter krigen. Og i 1970 så ratifiserte Norge FNs konvensjon om avskaffelse av alle former for rasediskriminering. Og da kom lovgiver til at setningen som da var tatt inn i straffeloven i 1961, den var ikke tilstrekkelig til å oppfylle det konvensjonsvernet som krevdes. Så da kom man til at vernet mot rasistiske ytringer måtte styrkes, og det ble en egen paragraf i straffelovens paragraf 135a. Og det var en rendyrket rasismeparagraf som sa at med bøter eller fengsel inntil 2 år straffes den som ved uttalelse eller annen meddelelse som fremsettes offentlig eller på annen måte spres blant allmennheten,
truer, forhåner eller utsetter for hat, forfølgelse eller ringeakt en person eller en gruppe av personer på grunn av deres trosbekjennelse, rase, hudfarge eller nasjonale eller etniske opprinnelse. Så den opprinnelige rasismeparagrafen rammet bare offentlige ytringer. Så i 1981 så ble det da tatt inn et nytt diskrimineringsgrunnlag, sånn at bestemmelsen ble noe mer enn en rasismeparagraf, nemlig homofil legning, leveform eller orientering, det som i dag heter homofil orientering. Og det er litt interessant at man i 2005 ved vedtagelsen av den nye straffeloven som gjelder nå, diskuterte om man skulle endre lovens formulering til seksuell orientering for å få frem at bifile også var vernet av bestemmelsen. Men det var departementet den gang ikke enig i, og uttalte at et vern for alle blir lett et vern for ingen. Så seksuell orientering, det ville omfatte heterofile som ikke hadde behov for vern. Derfor beholdt man den gangen homofil orientering. Så bestemmelsen handler altså om positiv særbehandling av noen grupper, som opp gjennom historien har vist seg å være særlig utsatt for hat og forfølgelse, også rettsforfølgelse. I dag har departementet skiftet mening om bokstav C, og vil endre homofil orientering til seksuell orientering likevel. Det ligger et lovforslag på bordet der det er foreslått et nytt diskrimineringsgrunnlag til vern om kjønnsidentitet eller kjønnsuttrykk. Og forslaget følger opp et anmodningsvedtak fra Stortinget i mai 2018, der Stortinget ba regjeringen fremme forslag om å utvide straffelovens bestemmelser om hatefulle ytringer, hatkriminalitet og diskriminering, slik at de også omfatter hatefulle ytringer som fremsettes eller diskriminering som utøves på grunn av en persons kjønnsuttrykk og kjønnsidentitet. Så det nye diskrimineringsgrunnlaget, som ikke står i loven i dag, som sannsynligvis blir vedtatt, det vil tydeliggjøre at for eksempel også transpersoner kan påberope seg vern mot hatefulle ytringer. Det som i dag er nedsatt funksjonsevne, det er foreslått flyttet og videreført som bokstav E i straffeloven. Det diskrimineringsgrunnlaget ble tatt inn i straffeloven i 2013 og gir for eksempel personer med Downs eller rullestolavhengighet eller annen funksjonshemming vern mot hets for sin nedsatte funksjonsevne. Så det var historikken til de ulike diskrimineringsgrunnlagene. En annen viktig endring av bestemmelsen bør også forklares. Den opprinnelige rasismeparagrafen rammet bare ytringer som ble fremsatt offentlig. Noe som i dag forstås som en ytring som kan oppfattes av, eller som kan nå 20-30 personer. Da er den offentlig. Men dagens bestemmelse straffer også ytringer fremsatt i andres nærvær. Det er nok at det er én person som hører på den ytringen bli fremsatt. Og begrunnelsen for å utvide det straffbare, det skjedde i 2009, det var at den nye straffeloven avkriminaliserte ærekrenkelser. Og da mente man at det fortsatt burde være et strafferettslig vern mot hatefulle ytringer som ble fremsatt i halvoffentlige eller private sammenhenger og rammet ærefølelsen, men ikke omdømmet til den enkelte. Så bestemmelsen her verner altså ikke bare omdømme, men også ærefølelsen til de gruppene som er beskyttet. Så skal vi over til det som kanskje er det mer interessante spørsmålet. Hva slags ytringer er det egentlig som forbys? Hva er rettstilstanden her? Og det har alltid vært sånn at vernet mot hatefulle og diskriminerende ytringer må tolkes med grunnlovens paragraf 100 som bakgrunn og ledetråd. Det er bakgrunnen for at man sier at det bare er ytringer av kvalifisert krenkende karakter som vil bli rammet. Du kan ikke begrense grunnloven gjennom straffelovgivning. Hele poenget med grunnloven er jo å begrense handlefriheten til lovgiver. Men grunnloven kan jo endres. Og den forrige ytringskommisjonen sørget for å endre bestemmelsen om ytringsfrihet på en måte som la til rette for å styrke vernet mot hatefulle og diskriminerende ytringer. Og det gjorde de ved å presisere begrunnelsene for ytringsfrihet i grunnlovens paragraf 100 i 2004. Da ble det ved at vi fikk en begrunnelse for når
ytringsfriheten skal prioriteres, så blir det også mulig å nedprioritere ytringsfriheten i situasjoner der ytringsfriheten ikke slår til. Og en av forklaringene på at det fra politisk hold var ønsket større fleksibilitet med hensyn til å gjøre et inngrep i ytringsfriheten, var den såkalte Boot Boys, eller dommen, eller Sjøli-saken fra 2002. Saken gjaldt en demonstrasjon i Askim av den nynazistiske gruppen Boot Boys på Rudolf Hess sin dødsdag. Og lederen for Boot Boys han holdt en appell der han sa at hver dag raner, voldtar og dreper innvandrere nordmenn. Hver dag blir vårt folk og land plyndret og ødelagt av jødene som suger vårt land tomt for rikdom og erstatter det med umoral og unorske tanker. Det ble sagt at Adolf Hitler var deres kjære fører, og at de skulle kjempe for et Norge bygget på nasjonalsosialismen. Høyesterett behandlet denne saken i plenum med 17 dommere til stede, og 11 av de 17 dommerne frifant lederen for hatefulle ytringer. Og frifinnelsen av Boot Boys-lederen må forstås i lys av at Norge på den tiden, dette var i 2002, da hadde Norge nokså nylig fått 3 dommer mot seg fra menneskerettighetsdomstolen i Strasbourg, der Norge hadde krenket ytringsfriheten. Så dommerne var kanskje litt skuddredde for å krenke ytringsfriheten, men resultatet av den avgjørelsen var at Norge fikk kritikk fra FNs rasediskrimineringskomité, og internasjonal kritikk pleier norske politikere å forsøke å gjøre noe med. Så under stortingsbehandlingen av den nye bestemmelsen til vern om ytringsfrihet, så uttalte flertallet i kontroll- og konstitusjonskomiteen at det var positivt at det ble foreslått en ny grunnlovsbestemmelse om ytringsfrihet som kunne gi rom for et skjerpet vern mot diskriminerende og hatefulle ytringer. Og man ga samtidig uttrykk for at man stilte seg positiv til at rasismeparagrafen ble omformulert med sikte på et mer effektivt vern mot rasistiske ytringer. Det var selvfølgelig ikke full politisk enighet om dette, men flertall er nok. Så utviklingen av de to paragrafene som er gjenstand for debatt i dag, må ses i sammenheng. Og hvor grensen nærmere skal trekkes på hva som rammes av straffelovens paragraf 185, har Høyesterett gitt en del retningslinjer for. Et viktig skille går på om du er i eller utenfor ytringsfrihetens kjerneområde. Hvis begrunnelsen for ytringsfriheten ikke slår til, sånn at du er utenfor kjerneområdet, så er det lettere å ta i bruk straff. Og et eksempel på det er det som kalles for dørvaktkjennelsen blant jusstudenter i hvert fall, fra 2012, der en beruset person ble nektet adgang til et utested av en farget dørvakt, og han ble da i ettertid domfelt for å ha skjelt ut dørvakten i andres påhør, der han brukte ord som jævla svarting og spurte hvorfor tillates negre å jobbe i Norge. Og i begrunnelsen for domfellelsen så ble det sagt at det har liten verdi for det frie ordskiftet og den demokratiske debatt å tillate slike ytringer, og at det ikke er i ytringsfrihetens kjerneområde å beskytte slike ytringer. Høyesterett avsa også 2 dommer om hatefulle ytringer publisert i lukkede grupper på Facebook tidligere i år. Og i en av disse dommene så ble en 70 år gammel dame fra Bergen domfelt med tilsvarende begrunnelse som i dørvaktsaken. Bergenskvinnen hadde da angrepet samfunnsdebattanten Sumaya Jirde Ali med uttalelser som «Fanden svarte avkom, reis tilbake til Somalia og bli der den korrupte kakalakk». Denne Facebook-gruppen hun skrev dette i hadde 20 000 medlemmer. Og her pekte igjen Høyesterett på at personangrep er utenfor kjerneområdet for ytringsfriheten. Og et tilleggsargument i denne saken det var at en frifinnelse av denne 70 år gamle damen fra Bergen det ville kunne bidra til at personer ikke orket å stå i debatten, og at samfunnsdebattanter trakk seg tilbake. Det vil si at det kan ha en kjølende effekt på ytringsfriheten å ikke bruke straffelovgivningen mot personangrep av denne typen. Innenfor ytringsfrihetens kjerneområde, som politisk debatt og religionskritikk, så skal det mer til for å reagere med straff. Og det er her det blir vanskelig.
Men det finnes grenser også her. Og Høyesterett har særlig slått ned på ytringer som gir en grov nedvurdering av en gruppes menneskeverd og oppfordrer til integritetskrenkelser. Et eksempel er Vigrid-saken fra 2007, der lederen for den nazistiske gruppen Vigrid kom med oppfordringer til sterke integritetskrenkelser mot jøder i et intervju med VG. Da ble det blant annet uttalt om jødene at de er ikke mennesker, de er parasitter som skal renskes ut. Og Høyesterett kom til at selv om toleransen for ytringer som gir uttrykk for holdninger som for de fleste vil være uakseptable skal være vid, er det en grense for hvor grove krenkelser samfunnet skal tolerere i det offentlige rom. I den andre dommen som Høyesterett avsa i januar i år om hatefulle ytringer på Facebook, så ble en mann domfelt for hatefulle ytringer rettet mot mørkhudede muslimer og islam i den lukkede gruppen Fedrelandet viktigst med 15 000 medlemmer. En av ytringene som Høyesterett anså som straffbart, det var utsagnet om at det vil bedre at vi fjerner disse avskyelige rottene fra jordens overflate selv, tenker jeg. Og her viste også Høyesterett til at oppfordringer til integritetskrenkelser også tidligere har vært rammet av denne bestemmelsen. Så hvis vi skal helt kort oppsummere rettstilstanden, hva er det som rammes? Bare kvalifisert krenkende ytringer rammes. Utenfor kjerneområdet av ytringsfriheten, der begrunnelsen for ytringsfrihet ikke slår til, sånn som ved personangrep og sjikane, så kan kvalifisert krenkende ytringer møtes med straff. I ytringsfrihetens kjerneområde, politisk debatt og religionskritikk, så skal det mer til for å bruke straff. Det legges da vekt på at ytringen gir en grov nedvurdering av en gruppes menneskeverd, og om ytringen oppfordrer til grove integritetskrenkelser. Så med dette håper jeg at vi har fått et slags sånn base og bakgrunn for diskusjonen, og da overlater jeg ordet til Anki Gerhardsen. Ja, velkommen til en debatt som høres litt ut som om det er en sånn fotballkamp. Grunnlovens paragraf 100 versus straffelovens paragraf 185. Uansett så er jeg veldig glad for at jeg får lov til å lede denne debatten. Jeg er veldig opptatt av ytringsfrihet og spørsmål knyttet til ytringsfriheten. Og som det står i denne presentasjonen, som Sara også sa, så sitter jeg i ytringsfrihetskommisjonen. Og paragraf 185, som vi nå har fått presentert, går jo som kjent ofte under navnet rasismeparagrafen, men favner veldig mye mer, som vi også har hørt. Og den paragrafen er vanskelig, synes jeg. Jeg er inne i en sånn fase hvor jeg grubler over hva jeg skal mene om den. Om jeg er for eller mot, om den bør reduseres, om den virker etter hensikten, om folk forstår den, alle mulige sånne spørsmål. Og med et så grublete utgangspunkt, så er jo ingenting bedre for meg enn at jeg gis sjansen til å spørre en hel sånn rekke med mennesker som har tenkt mye på paragraf 185, og dermed kan opplyse meg med ulike perspektiver. Så velkommen opp hit. Jeg har bare lyst til å starte litt med publikum som er til stede her, for dere skal jo få stille spørsmål helt mot slutten. Debatten handler jo dypest sett om hvor mye ytringsfriheten skal begrenses. Kanskje det er flere her som grubler og er usikre, så jeg tenkte jeg bare skulle spørre dere. Hvor mange her mener at ytringsfriheten bør begrenses mer enn i dag for å hindre hets mot sårbare grupper i samfunnet? Og de som mener ja, kan rekke opp, så tar vi nei og usikker etterpå. Hvor mange mener at den bør begrenses ytterligere for å hindre hets mot sårbare grupper i samfunnet? Ok, og hva med nei da? Og usikker da.
Okay, mange usikre, litt flere nei enn ja, kan jeg jo fortelle til dem som ser på dette via stream. Det bra, så får vi se hva som skjer når debatten over, det lov å skifte mening underveis. Ok, nå vet vi jo litt hva vi snakker om, takt være Ragnas gode innledning. Og det mange punkter vi skal innom, vi skal gå liksom i dybden på ulike problemstillinger, men jeg tror vi skal starte litt sånn spesifikt med paragrafen, og så kan vi gå inn i ringvirkningene og detaljene etter hvert. Og jeg tenkte å begynne, nå står dere jo langt fra hverandre, selv om dere kanskje ikke gjør det sånn meningsmessig, Rune Berglund Sten fra Antirasistisk senter her, og Linda Nord, som leder for tenketanken Minotenk. Rune først. Minoriteter må få et vern mot det verste, sa du til meg da vi snakket sammen på telefon. Hva det viktigste og beste med denne lovgivningen slik du ser det? Altså, må ha et vern for langt. Et stykke på vei har man jo det vernet. Men ja, det utgangspunktet for oss. Det det som det også følger av, altså av menneskerettigheten i utgangspunktet. Allerede konvensjonen om sivile og politiske rettigheter, så ligger jo forpliktelsen til å begrense ytringsfriheten i forhold til rasisme ligger inne. Det faktisk, ytringsfriheten tror artikkel 19, og dette kommer som artikkel 20. Så de som vil konstruere en motsetning mellom ytringsfriheten det faktisk så tett de står på hverandre i den konvensjonen, og man har jo andre konvensjoner, man har rasdiskrimineringskonvensjonen, som jo spesifikt handler om å begrense det verste hatet. Men det viktig å huske at det det handler om. Altså, alle med minoritetsbakgrunn må til en viss grad leve med fordommer, leve med hat, leve med rasisme. Og det viktig å holde det litt med seg som et startpunkt. Altså for eksempel hvis du er jøde, hvis du fødes som jøde, så fødes du inn i en situasjon hvor hatet mot deg har preget ganske mye av det livet du kommer til å leve. Det har preget hvilke slektinger du kommer til å ha. Og det får ikke vi gjort noe med. Og vi får heller ikke stoppe all antisemitisme, vi får ikke trylle bort nazistene som finnes der ute. Alle jøder må leve med at de fordommene og det hatet til en viss grad finnes. Men vi kan som samfunn, og vi har forpliktelse som samfunn, til likevel å legge noen barriere mot det aller verste av det. For eksempel mot det man kan kalle folkemordretorikk. Retorikk om at de og de gruppene bør fjernes fra samfunnet, eventuelt repes, skades, eller også på en måte en direkte personrettede sjikanen. Så det det som det sentrale for oss, det på en måte beskytte mot de verste tingene der. Og det ikke fordi det ytringer vi ikke liker, som folk gjerne sier, eller fordi det krenkende. Krenkende en del av det, men det handler mest om å krenke menneskeverdet i så fall. Men det handler om ganske mye annet. Det handler om at de verste hatfulle ytringene, de angriper opplevelsen av tilhørighet i samfunnet. De angriper opplevelsen av trygghet. De kan ganske direkte skape en frykt. Det handler om at de verste ytringene kan være dehumaniserende. De kan tegne opp et fiendebilde som rett og slett kan være farlig. Det vet vi en del om i Norge. Det kan handle om sånn at formålet med dette sånn sett litt todelt. Det ene å beskytte minoriteter mot det verste hatet. Ikke fordi de ikke vet at hatet finnes der, men fordi man skal se at samfunnet setter opp noen barrierer. Man skal se at man står ikke helt alene i møte med hatet, og at samfunnet engasjerer seg. Så det handler om det, og så handler det litt om å prøve å begrense i hvert fall det verste organiserte hatet, det nynazistiske hatet for eksempel, eller at det skal være fritt fram. Men skulle du ønske at den var enda strengere, at den for eksempel forbød brenning av hellige bøker? Nei, vi har ikke vært noe for å gjeninnføre blasfemiparagrafen. Altså, nå kan det å brenne Koranen reelt sett være en hatefull ytring, men det vil ikke bli dømt som det i Norge, og det ikke en debatt vi har tenkt å reise. Men klart, når Sian brenner Koranen, så det ikke bare gremskritikk, det en form for hatefull ytring også. Men det ikke noe vi noen gang vil anmelde eller prøve å få noe greie på. Det er ikke primært det vi er opptatt av. Vi er opptatt av dehumaniseringen, vi er opptatt av den formen for hat. Jeg tenker ikke at vi ønsker ikke noe skjerping av dagens regelverk. Vi tenker paragrafen burde være nok til å beskytte. Vi nok likevel litt fortørnet over litt av det som innlederen var innom. Altså, ja, det må være skille mellom de politiske ytringene og de ikke-politiske. Likevel så kan det ende opp med at det hele er snudd litt på hodet, fordi rasdiskrimineringskonvensjonen handlet egentlig ganske mye om å beskytte mot de ideologiske hatet. Ikke bare ta vulgær rasisme og tilfeldige folk på gata, tilfeldige folk som menig mann da, som sier noe rasistisk, selv om det også kan være viktig å slå ned på i de groveste tilfellene. Men det handler blant annet om nazisme. Og da blir vi nok litt fortørnet når det nå i praksis fritt framfor hakekors, og vi blir litt fortørnet når vi anmeldte den nordiske motstandsbevegelsen, blant annet fordi de ønsker å genteste oss alle, ja, for alle som ser litt annerledes uten meg, for å da kunne deportere rasefremmede. Den anmeldelsen ble henlagt, og da blir vi litt fortvilt. Hva slags begrunnelse var det for henleggelsen? Den har jeg tror jeg ikke til straffbart forhold.
Og det tror jeg Norge vil slite med når vi kommer til Genève, fordi for meg det å snu ting på hodet. Det sånn som dette man primært kanskje burde ha slått ned på, det organiserte hatet. Men hvis det ønsker vi ikke å stramme lovene, men vi er bekymret for deler av gjennomføringen i rettsvesenet. Linda, du og Rune sikkert enige om en del her, for jeg har jo snakket med dere på forhånd. Men hva vil du si, fungerer denne loven etter hensikten? Jeg tenker jo absolutt at den kan fungere bedre, og det vi er veldig opptatt av i Minotenk er den siden av ytringsfriheten som jeg synes vi ofte glemmer, og det er jo at denne paragrafen kan faktisk styrke ytringsfriheten til minoriteter og andre utsatte grupper. Og noe som jeg synes er veldig vanskelig når vi... Og jeg merker det har vært helt klart en negativ utvikling der. Vi startet for 10 år siden med å arrangere ulike offentlige debatter, hvor hele konseptet var at ulike personer med minoritetsbakgrunn skulle være med i debattene som handlet om de selv, for å ikke snakke over hodet om store temaer. Og det var allerede da helt klart et veldig stort press på de som ytret seg, men sånn som vi for eksempel så det eskalerte for Sumaya Jirde Ali, er virkelig, virkelig bekymringsfullt. Og det gjør at når vi inviterer spesielt unge jenter med minoritetsbakgrunn til å sitte i panel, til å skrive i bøkene vi utgir, så er det noe de tar opp, at de må ta en lang vurdering om det er en personlig kostnad, som de tør å ta, om de skal tørre å ta den. Og det er en annen side av denne ytringsfrihetsdebatten som jeg mener er minst like viktig som om man skal diskutere innskrenkning av ytringsfrihet. Ja, for hvem da? All den hatretorikken og all den rasistiske ytringen gjør faktisk at veldig mange kvier seg for i det hele tatt å bruke sin stemme, og det er et stort demokratisk problem. Jeg skulle ønske at, akkurat som Rune snakket om, så skulle jeg ønske at den mer systematiske og ideologiske hatretorikken ble tatt hardere. Fordi at hvis vi skal få oppslutning rundt dette lovverket i befolkningen, så tror jeg det er veldig viktig at ikke det blir gitt et inntrykk av at det er vilkårlig. Og særlig mediene, for eksempel her også blir det liksom fremmed at det var en 70 år gammel kvinne. Det høres jo veldig, ikke sant? Dette er en gammel kvinne. Så man tenker da, ja, kanskje hun er såpass gammel at hun ikke vet helt hva hun gjorde. Altså, det kan bli sett på som en sånn formidlende greie. I motsetning til for eksempel hvis en representant for en mer organisert gruppe eller bevegelse hadde sagt noe lignende. Men samtidig så er også disse enkeltstående hatytringene også et del av et større problem. Og det hjelper jo ikke at den enkel personen kanskje egentlig er alene der og da, men i omfang så blir det blir alle de hatytringene et samfunnsproblem. Og hvis vi mener absolutt ikke den skal fjernes, og vi synes det er en helt merkelig holdning i det hele tatt, at man skal fjerne det vernet. Men tenker du at den skulle vært strengere? Mer konsekvent anvendt. Ikke nødvendigvis strengere i utforming, men mer konsekvent anvendt. Men hvilke områder i samfunnet mener du da at denne loven burde vært anvendt mer flittig? Som de eksemplene som Rune nevnte. Altså at det å tegne et hakekors, da skal du straffeforfølges? Hvis man henger det opp på steder hvor det åpenbart for eksempel altså blir brukt som et symbolsk angrep på homofile eller jøder, hvis man har sånne markeringer som man hadde nå foran den jødiske synagogen, der var det jo til og med også en som ble tatt med våpen, så der ble det jo en ekstra, altså der er det utenfor den propagandaen de delte, der var det også et voldsaspekt. Også når det gjelder Sian, de er en organisert gruppe. Jeg er så... Men vi skal snakke spesifikt om Sian etterpå, ja. Så vi kan godt bare vente litt med det. Jeg tenkte bare akkurat det med Koranen, at det er en forferdelig avsporing, at vi skal snakke om det, skal vise og brenne Koran. Det bør ikke være et tema. Men det er den dehumaniserende retorikken deres som er snakk om deportere menneskegrupper. Det er jo åpenbart menneskerettighetsstrider. Det er jo åpenbart at de ikke da står for ytringsfrihet. Mm.
Du nevnte jo både du og Rune dette her med enkeltmennesker som har blitt dømt for sånn hatefull tasting I kommentarfelt på Facebook. Og da får man jo også ofte en fornemmelse av at det dreier seg om en del ressurssvake skikkelser da. Altså hvor stor liksom faren for at denne loven I først og fremst fanger disse ja, kanskje litt tafatte individene som ikke skjønner hvor risikofylt det å skrive sånne ting framfor de organiserte strukturerne? Ja, der tenker vi at det kan ligge et dilemma, at det spesielt da viktig at det de organiserte som først og fremst blir prioritert, fordi det jo også et ressursspørsmål I det store det hele her. Vi kan ikke straffe oss ut av denne problematikken. Det et så stort omfang at det en umulig strategi, så vi må ha mange parallelle strategier mot hatytringer, mot rasisme og diskriminering. Men det viktig for at at det skal bli en god en rettferdig rettsoppfatning blant folk, at den brukes og anvendes der det ligger litt mer bak enn en eller annen vilkårlig tastaturkriger, som ikke helt kanskje forstår omfanget av de ytringene vedkommende ytrer, og spesielt på sosiale medier, så det viktig at vi legger opp gode normer på den verden vi lever på sosiale medier, at det er like virkelig som alt mulig annet, men det virker jo fortsatt som en del folk ikke helt tar høyde for. Man sier masse ting på sosiale medier som man aldri ville funnet på og sagt, for eksempel I det fora her. Og det bør jo tas I betraktning. Veldig kort, Rune, vi skal slippe til noen flere. Jeg tror at det ganske bredt spekter av folk som har blitt dømt, og I forhold til om det ressurssvake eller ikke. En sak som vi anmeldte var en antisemittisk blogg. Det var sikkert 100 sider med antisemittisk gør fra en ingeniør. Men det spennende. Men vi har også anmeldt folk, vi har funnet det senere, at dette var virkelig folk som sleit. Og det ikke bare behagelig. Men det litt sånn, uansett hvem som har gjort ytringene, det jo hvordan det ødelegger, hva det skader for den som utsetter for det, som sånn sett må være det viktige. Og så vil det jo heller være sånn at sånn det, altså, ressurssvake personer begår andre typer kriminalitet også. Man unnlater ikke å straffeforfølge på det, men man ser hen til det kanskje I straffutmålingen, og det kan noen ganger være rimelig. Ja, bare et spørsmål til dere to før vi går videre. Altså, I Norge hvor denne loven har sin anvendelse, har dere sett noen tegn, dere som sikkert følger ekstra godt med, til at det en sammenheng mellom ord og handling, altså språk og vold, fysisk vold? Altså, en del av de konkrete dommene jo dels en kombinasjon, altså hvor man dømmes for rasisme, man dømmes også for spytting eller truende atferd I tillegg. Og det sier også noe om hvor høy terskelen for en god del av dommene av den typen, ikke alle, men en del av dem det. Så ofte vil det stå I en sammenheng. Men ellers klart at den typen retorikk, nå I hvert fall den retorikken vi mest opptatt av, jo retorikk som egnet til å motivere vold. Om det så altså, og igjen, altså vi har hatt noen terrorangrep her som motivert av den typen fiendebilder. Vi hadde rasistisk drap senest I fjor som motivert av den typen fiendebilder. Så det klart at det en sammenheng mellom ord og handlinger. Det tror jeg I hvert fall vi her ikke kan... Bra. Jon Helgheim, du sitter på Stortinget for Fremskrittspartiet. Hva ditt syn på denne paragrafen her? Bør vi beholde den? Bør vi fjerne den? Ja, så jeg synes de to som har hatt ordet frem til nå har jo det har vært opplysende, men det har også pekt på en del av det som utfordringen med paragrafen. Og det nettopp den vilkårligheten som jeg tror alle vil få en følelse av når man prøver å sette seg litt inn I dette. Men det vanskelig, selv om man har prøvd å ramme inn hvordan dette skal ramme, så det en viss følelse av vilkårighet når man ser på forskjellige typer dommer. Og for å være helt ærlig, hvis man skulle støtte denne her, noe jeg ikke gjør, og sett på tidligere dommer og sett på noe av det som for eksempel Sian har kommet med, så det rart for meg at det ikke ansett som hatefulle ytringer. Men så mener jeg også at det finnes grenser for hva myndighetene kan sette av ramme for hva som skal være lov å mene og hvor grensa for hatefullt går. Og derav får du helt naturlig en vilkårighet I håndhevelsen av en sånn lov. En ting som jeg kanskje synes mest problematisk med lovverket sånn som det I dag, det at man har pekt på noen svake grupper.
eller svake grupper, kanskje feil å si, men noen minoriteter har man pekt på som skal beskyttes. Og bakgrunnen for det at et vern for alle er et vern for ingen, altså, og det kan man også forstå. Men jeg synes det grovt urettferdig at en ung jente som kanskje opplever hets, hat, hatefulle ytringer i nettforar eller i klasserom eller hvor det skulle være, på bakgrunn av sin person, sitt utseende, men som ikke en av de minoritetene som listet opp i loven, så har de ikke det vernet. Så der det nærmest da, fritt fram for å hate og hetse personer på grunn av deres utseende, på grunn av deres væremåte kanskje, eller andre ting. Og de har ikke noe vern. Det bare hvis du har en innvandrerbakgrunn, hvis du har en religiøs bakgrunn, kan peke på en del sånne ting, at du skal få dette vernet. Og det synes jeg grovt urettferdig. Og hvis man skal ha en sånn bestemmelse, så må man i hvert fall ramme det inn på en måte som gjør at det gjelder alle. Alle skal kunne beskyttes mot hatefulle ytringer hvis man skal ha den paragrafen. Sånn at det ikke avhengig av hvem du er, om du får beskyttelse eller ikke. Det synes jeg virker helt fjernt å ha med en sånn innramming. Og så kommer diskusjonen nå om, for det jo mange som føler at de en slags minoritet som burde vært med, og som vi hørte i innledningen, så diskusjonen om man skal utvide det, ikke bare være homofil orientering, men andre seksuelle legninger. Og det vil alltid, selv om flertallet på Stortinget nå vil sannsynligvis veta at det også skal være andre seksuelle minoriteter, for å kalle det det, så vil det være andre som føler seg utenfor. Og så må man om 5 år igjen ta en ny runde. Og til slutt så har man et veldig komplisert regelverk, i stedet for å bare dra det helt ned og si at alle skal ha en beskyttelse for hatefulle ytringer, ellers så fjerner man den helt. Og det nettopp ytringer som de aller fleste misliker. Det de ytringene som trenger et vern, og det vanskelig å forstå, men sånn det faktisk. Det når ytringene blir som vanskeligst, det da de trenger et vern, og derav det veldig problematisk å begynne å innskrenke ytringsfriheten. Jeg har noen oppfølgingsspørsmål, men jeg skal først trekke inn Nina, for du også skeptisk til loven sånn som den står i dag. Hva feil med den slik du ser det? Altså, vi som har stilt oss bak dette oppropet mener jo at den vag, det vanskelig, den klønete formulert, det vanskelig for vanlige folk å vise hvor grensen går. Og når man sier dette her med vold og trusler, så vi har lover mot trusler, ytringer som går over til trakassering, voldsoppfordringer. Så vi hadde ikke trengt paragraf 185 for å komme denne type adferd til livs. Så det et annet spørsmål, at man kan si at vi ikke har forstått paragrafen, og jeg har sett at veldig mange som forsvarer den hevder at den helt grei å forstå. Nå det et faktum at både Riksadvokaten, Politiembedsmennenes landsforening og Oslo politidistrikt mener at paragraf 135, som videreført da i paragraf 135, som videreført i paragraf 185, rent juridisk vanskelig å håndtere. Senest i 2015 i politirapporten Hatkrim, rettslige og praktiske spørsmål, skriver strategisk stab ved Oslo politidistrikt. Grensen mellom hvilke ytringer som vernet av ytringsfriheten og hvilke som straffbare kan være meget vanskelig å trekke. I tillegg vil grensen endre seg med samfunnsutviklingen. Det knapt mulig å gi en presis beskrivelse av hvor grensen går. Står det urett der. Og da det litt spesielt når vi får høre at dette veldig enkle saker, for selv fagfolk syns ikke det. Men og dette går egentlig til dere begge to. Betyr det ikke noe for rettledningen av befolkningen at vi har denne loven, at Norge liksom, med alt vi kan om historien, med krigen, holocaust, forfølgelse, at vi vet at visse grupper mennesker særlig utsatt for det verste vi kan forestille oss, betyr det ikke noe da at vi har sagt som nasjon at her går det en grense, dette vil vi ikke tillate?
disse normene har vi jo. Det svært få som forsvarer ytringene til Sian. Og når vi først var innom, om jeg bare får lov til å gå innom den først, en gjennomgang av jurist Torkel og Askehaug viser at de fleste 185 dommer rammer sosialt skjevt. Det mye psykiske problemer, det rusproblematikk. Det ikke de virkelig farlige som stiller seg opp på torget og roper kakelakker etter innvandrere, altså, rett og slett. Men det i praksis umulig å finne empirisk belegg for at lover som paragraf 185 virker. Et av de landene i Europa, på grunn av sin noe spesielle historie, som har flest og mest utvidede hatparagrafer, Tyskland. Tyskland samtidig det landet i Europa hvor høyreekstremismen, rasismen og nazismen på raskest fremmarsj. I Norge, som normer, når for eksempel minoritetsjenter blir utsatt for hat og hets, så stiller stort sett de fleste lederskribenter og kommentatorer, og det som på en måte kan sies å være det ledende skiktet i Norge i offentlig ordskifte, opp til forsvar. Det ingen som syns at det for eksempel Sian sier greit. Så vi trenger, vi mener at man trenger ikke paragraf 185 for å ha den normen at visse ytringer uakseptable. Vil du legge noe til? Ja, altså jeg tror, som det ble nevnt her, at man kan ikke straffe seg bort ifra disse problemene. Jeg tror at et langt mer effektivt våpen mot hatefulle ytringer en opplyst debatt. Og det får man gjennom debattarenaer vi har her, for eksempel. Og ikke, jeg tror de aller færreste vil gå rundt og holde sine tanker og meninger inni seg på grunn av at man kan risikere en straff her. De aller færreste vil også risikere en straff ved å si ting som noen opplever som hatefullt. Men annen type arbeid åpenbart langt mer effektivt enn å true med straff for å komme med sine meninger. For det også veldig mange som har sterke meninger som de formulerer på en fryktelig klønete måte, kanskje spesielt skriftlig i sosiale medier, hvor det som kommer ut på andre siden noe helt annet enn det personen ville ha sagt hvis han hadde fått en annen ramme rundt det, eller fått et annet fora å si det på. Hvis du går etter en del av disse menneskene som kan skrive ting på Facebook som man bare river seg i håret av, så vil man i veldig mange tilfeller komme fram til at det var jo langt ifra sånn ment. Men bare sånn rent hypotetisk, hvis denne paragrafen fjernes, hvordan kan vi da liksom vise som samfunn at vi ikke aksepterer hatefulle ytringer basert på hudfarge og etnisitet, for eksempel? Det viser samfunnet veldig godt, og den mest effektfulle måten å vise det på, det ikke straffeloven. Det at hvis jeg går og sier noe som folk mener langt ute på viddene, det hender jo at folk mener selv om det ikke det. Men for eksempel hvis Sian ute og sier at mennesker som muslimer bør interneres og deporteres, så det toner vi har hørt på 1940-tallet som de aller fleste vil ta sterk avstand fra. Vi har debatter over hele landet. Vi fordømmer den type ytringer ganske jamt over. Så du mener at det ordskiftet som skal knuse måten. De ytringene? Det ordskiftet, okay. Det debatten at alle stiller opp og støtter da muslimer i en sånn usaklig angrep. Og Sian får virkelig kjørt seg når de kommer med disse utfallene, som langt over det de aller fleste vil stille seg bak. Det det mest effektive. Straffeloven har liten effekt, jeg ganske sikker på. Ok. Nå skal vi bare trekke inn litt flere her. Det mange i panelet. Dave Spilde, det riktig? Bra. Du ble jo lagt merke til i debatten knyttet til Black Lives Matter, det som kom etter det drapet på George Floyd, da du skrev en kronikk som fikk titlen «Norge ikke et rasistisk land». Og der skrev du også at vi må skille mellom rasisme og raseri, eller du formulerte det slik. Noen ganger det rasister som sier stygge ting, andre ganger det bare noen som vil såre deg. Men bare aller først, hva ville du med den teksten? Nei,
så jeg føler at etter det som skjedde I USA, så ble debatten litt slik at det var veldig mange I avisen som med gjerne innvandrerbakgrunn som fortalte om forferdelige kjipe opplevelser de hadde hatt I Norge. Og man fikk liksom sånn følelse av at Norge sånn gjennomsyret rasistisk land. Det ikke min opplevelse I det hele tatt å ha vokst opp her. Og jeg føler at man blander sammen, det veldig mange forskjellige ting som skjer, der folk kan føle seg krenket. Der noen ting føler jeg fortjener å bli kategorisert som rasisme, mens andre ting, hvis jeg var, gikk på barneskole, og noen ville si noe stygt til meg, så det liksom lavt hengende frukt å si et eller annet om hudfargen, eller håret ditt, eller whatever. Men det var det jo også for noen som var tjukk, eller noen som var høy, eller noen som hadde kviser. Sant? Sånn at de ikke nødvendigvis rasist, den som sier det, de sur på deg, og så du venner med dem igjen neste dag. Liksom, sant? Og jeg føler at den debatten ble til slutt sånn at absolutt alt som ble sagt til de eller til fargede, da var jo hovedsakelig det som var diskusjonen akkurat da denne her leserinnlegget beskrevet, så, så skulle alt bli kalt rasisme. Og hvis du kaller alt rasisme, til og med når folk sier noe som ikke vondt ment, og det åpenbart at det ikke vondt ment, det klønete eller ikke gjennomtenkt. Sånn som for eksempel hvis en eldre person sier til meg, et eller annet med, sånn og sånn skjedde negerarbeid. Mm. Og så vet denne personen liker meg, jeg vet denne personen ikke rasist på noen som helst måte, og jeg vet at den personen hører kjedelig eller drittarbeid inni hodet sitt når de sier det til meg uten å tenke på det. Så kan jo jeg korrigere den personen og så si, du må ikke si det og forklare hvorfor du ikke bør si det på en ikke-aggressiv måte. Og så vil den personen da kanskje tenke over det neste gang. Hvis de da allikevel velger å fortsette å si det, og mener at de har en slags sånn rett å si det, så det jo en drittsekk. Men, som jeg du brukte vel selv ordet homse som skjellsord en eller annen gang I oppveksten? Jo. Ja, altså, det var veldig vanlig liksom, når jeg vokste opp, da, helt til en dag når du reflekterte over, liksom, hvorfor sier vi det? Og det var, for det var egentlig aldri tenkt noe på homofile, det var bare et ord som man sa, sant? Eller kanskje man sa det hvis man opplevde at noen gjorde man ikke likte, eller følte at de var litt feminine, eller ikke var feig. Men du, hvilke fordeler og hvilke ulemper ser du ved den paragrafen vi nå diskuterer med det utgangspunktet som du har lagt frem her? Altså, jeg mener jo at det må jo være noen kjøreregler for hvordan vi snakker med hverandre. Og det jo egentlig det denne paragrafen Nå synes jeg det litt interessant at Nina sier vi trenger ikke den paragrafen, for det andre paragrafer som beskytter for akkurat de samme tingene. Mens Jon sier at vi trenger ikke den paragrafen fordi at den ikke dekker alle, og derfor så blir det problematisk. Eller at vi eventuelt kan bare ikke ha den I det hele tatt, og så alle står fritt for hugg på en måte. Da å kunne bli trakassert og sjikanert og sånt. Så jeg mener jo det at det åpenbart at man trenger en sånn lov. Jeg mer jeg ingen jurist, og jeg mer usikker på, jeg har ikke suttet meg godt nok inn I det til å kunne si om den bør endres noe. Det noen ting ved den jeg reagerer litt på. Mm. Men det jo bare for at folk skal oppføre seg som normale mennesker, ikke være drittsekker med hverandre, liksom. Sant? Altså, vi har jo trafikkregler når vi kjører I trafikken, som det lov å kjøre. Og da tar vi ikke hensyn til om en person alkoholiker og fyllekjører. Da får du straff hvis du gjør det. Og hvis du på en måte ikke klarer å oppføre det, så det vi I det norske samfunnet anser som en anstendig oppførsel, så bør det være noen konsekvenser for det. Man kan ikke bare si at hvis man har en arbeidsplass, der noen blir ansatt på et verksted og kommer fra si, Somalia. Og så bestemmer alle de andre ansatte seg derfor å kalle han svarting hele tiden til han der. Så det ingen juridisk ting den personen kan gjøre med det. Og skal bare finne seg I det under at det deres ytringsfrihet til å kalle han det. Ja, nå det flere hender oppe. Jeg vet du har hatt hånda lenge oppe, men kanskje de kan bare svare på den kritikken, og så kan du få ordet etterpå, Rune. Jeg skal snart trekke deg og Hans Martin. Hold ut. Vær så god. Ja, altså det en veldig interessant
greie eller side ved det som du avslutter med her. Og jeg har jo hørt folk som nå vil utvide denne paragrafen som sier at det vil de gjerne gjøre fordi de har opplevd trusler på grunn av sin legning som ikke er omfattet. Men trusler er jo allerede forbudt gjennom andre paragrafer. Og for å ta det eksempelet, en person som blir kalt neger på arbeidsplassen hver eneste dag av alle kollegaene sine, det var et veldig ekstremt tilfelle. Men hvis det skulle skje, så vil det være andre lover som slår inn. Du har arbeidsmiljøloven for det første, som ville slått ganske hardt ned på noe sånt nå. Arbeidsgivers plikt til å unngå at det skjer. Trakassering, trusler og en lang rekke. Sånne typer begreper er fanget opp i andre deler av lovverket. Og det har vært litt sånn overraskende for meg også at gjennom den prosessen som vi har hatt nå med den nye utvidelsen av loven, så kommer det høringsinnspill som jeg kan forstå at de kommer, men det er faktisk feil adresse å peke på denne rasismeparagrafen, fordi det meste av det som tar, eller mye av det som tas opp, er allerede forbudt. Nina. I tillegg til det så er det problematisk fordi at det er klart vi skal ha diskrimineringsvern som altså, folk skal slippe å bli kalt svarting og homse av alle kollegaene sine på jobb, naturligvis. Men den har også et punkt B, religion og livssyn, som jo er selvvalgt. Det kommer vi inn på, så det vil jeg gjerne at du venter et lite øyeblikk. Ok. Rune? Jeg skal bare også liksom merke noe til oss selv, liksom. At vi også kan være litt varsomme med hvilke rasistiske uttrykk vi bruker når vi debatterer. For nå står vi og snakker liksom om dette som det er nøytral masse, og det er noen av de uttrykkene vi selv bruker når vi debatterer. Nå, det er viktig å noen ganger eksemplifisere, så man vet hva man snakker om. Men det er også viktig å huske at for noen av de som hører disse begrepene, så er det faktisk ganske, ganske støtende begrep. Men det jeg skulle si var, altså, trusler og truende utsagn er ikke det samme, på ingen måte. Altså, og for eksempel å si at skjeve har ikke rett til å leve blant oss, eller har ikke livets rett, er ikke en trussel. Det er derimot, vil derimot kunne falle under 185. Så det er ikke noe sånn automatisk sammenfall mellom disse tingene, og det er ganske mye som faller under 185, som ikke vil falle under for eksempel trusselparagrafen. Eller så i forhold til det med, men altså, hvis man skulle ha et frislepp da, og, for det er veldig så vanskelig å finne forskning som tilstår at et frislepp vil gjøre situasjonen bedre. Jeg tror at det er fordi vi dels har et frislepp i forhold til nynazisme, at tre nynazister, fire nynazister stod utenfor synagogen forrige uke. Nå vet nynazister at det er nok så fritt fram. De kan henge opp hakekors, anmeldelser mot dem blir henlagt, og da blir det gradvis modere. Så jeg tror nok det er den reelle risikoen hvis vi skulle oppheve denne paragrafen, noe som jo er veldig usannsynlig. Da måtte vi trekke oss fra en til flere konvensjoner. Eller i hvert fall vil vi få disse problemer med å overholde oss av dem. Men det er det som reelt sett ville bli utviklingen. Vi ville fått mer av de verste typene. Men tror du det, Runa, at hvis man tok på denne paragrafen, så ville det poppe opp nynazister? Nei, men nynazistene ville definitivt føle seg friere, sånn som de, jeg tror de nå gjør. Og man vil jo bruke det friere rommet, de verste, det er ikke noe at det plutselig blir flere nynazister, men de nynazister som er der vil da ha friere tøyler, og de vil plutselig stå ved synagogen. Og det er ikke vanlig kost i Norge at det er nynazister utenfor en synagoge. De har nesten ikke våget seg fram på gata i Oslo de siste årene, men nå er de der. Eller så i forhold til det med at praksisen er, altså at paragrafen er uklar og sånt nå. Det har også noe å gjøre med at vi har egentlig ikke hatt en så veldig omfattende rettspraksis på dette her. Mange av dommene er ganske nye. Og jeg tror vel at sjansen er for at du får, og så er en del høyesterettsdommer fra noen år, men det er ikke et område med masse rettspraksis. Og jeg tror nok at når man får noe med år til på seg, så vil det nok tegne seg et litt klarere bilde av hva som er innenfor og hva som er utenfor. I all hovedsak så er det jo det aller verste som blir dømt, og du skal gå ganske langt for at det er noen risiko for at du blir dømt. Men jeg kan likevel gå med på at det er liksom ikke helt forutsigbart alltid, men du skal virkelig gå ganske langt før det er noen risiko uansett. Jeg har lyst til å gå litt videre. Er det veldig viktige replikker, så må dere ta det kort. Nina? Denne hatparagrafen den gjelder jo alle, ikke bare nynazister. Og når alle andre går og blir usikre på hva de kan si og ikke, og fra et ytringsfrihetssynspunkt, som sagt, det finnes ingen empiriske belegg på at en slik paragraf hindrer nynazister i å poppe opp. Det som fungerer er at samfunnet tar kraftig avstand fra dem, og virkelig, altså, vi ser hva Gøra finnes, og så kan vi diskutere den og sable den ned. Og det er jo det som skjer hver enda gang. Først Dave, så Jon, jeg har ikke sett, Linda, du har ikke gitt meg noe tegn, nei. Nei, altså, Rune sier jo det at disse andre lovene ikke nødvendigvis fanger opp det som denne loven fanger opp.
Men Jon, hva er det problemet med, eller til dere begge to som ønsker å fjerne, hva er problemet med at han står der da, hvis alle de andre personene som ikke er beskyttet av denne loven? Ditt argument innledningsvis var jo det at det er andre som ikke er beskyttet av denne loven, og de vil da måtte bare finne seg i den samme type hets og sjikane som andre vil ha et rettsvern via denne loven. Men så samtidig sier dere at vi trenger ikke denne loven, fordi alle er beskyttet av andre lover som tar høyde for disse tingene. Jon, ja. Du svarer veldig, veldig kort på det. Altså, da sto jeg for det jeg sa i sted, at man, hvis man først skal ha det, så må det være en lov som beskytter alle. Og et ekstra vern for noen grupper som faktisk dette er, for det er noen ting som du kan bli dømt for etter denne paragrafen, som ikke jeg vet om i hvert fall, at du kan bli dømt etter noen andre paragrafer, det kan sikkert eksperten her svare litt på etterpå. Men sånn at du har noen snevere områder som du kan bare bli dømt for etter den paragrafen, og da mener jeg at det burde vært et vern for alle. Men til den nynazist-eksempelet så viser det veldig godt hvorfor også denne loven er problematisk. Fordi hvis nynazister, ikke det at jeg tror de gjør det, men etter det eksempelet som kom, så vil de innrette seg etter loven og balansere på grensen av den loven, og gjøre ting som vi ikke burde akseptere uansett, fordi det er en vilkårlig utfall av dømminga i en sånn paragraf. Okay. Og da hvis de stiller opp og driver med hakekors utenfor synagogen, fordi de akkurat ikke blir dømt for det, så er jo det et problem i seg selv, som loven mer har skapt, og ikke noe den forhindrer. Ja, vi bare graver litt i dette med ordet og det å kriminalisere ord og ytringer. Og jeg har lyst til å spørre deg, Linda, for at du har vært stille så lenge. Flemming Rose, han ble jo kjent da han som redaktør for Jyllandsposten publiserte disse Mohammed-karikaturene for nå etter hvert ganske mange år siden. Men Rose advarer mot alle forsøk på å kriminalisere ord og peker på at det er et hyppig brukt våpen mot dissidenter, altså opposisjonelle i ikke-frie samfunn. Og en av de tingene som dissidenter oftest blir dømt på for at man skal få de ut og vekk, det er at de skal ha fremmet hatefulle ytringer. Er ikke det et tankekors? Jeg mener, altså, må ikke vi passe oss for å lage et lovverk som i verste fall kan misbrukes av makthavere, og Norge kan jo få andre makthavere til å hindre skarp kritikk av samfunnsforhold. Jeg tenker vi må forholde oss til den situasjonen vi har i Norge her og nå, sammenligning med både andre land som har en helt annen historie, som har helt andre størrelseforhold og helt andre type problemer med ekstremisme, eller en hypotetisk tilstand i framtiden. Jeg tenker det er faktisk ikke så relevant. Vi må finne ut hvordan vi skal manøvrere. Vi må først bli enige om at hatefulle ytringer er et problem, og er et alvorlig demokratisk problem. Og så må vi prøve å finne løsninger på det. Noen kan være uenige at den paragrafen, altså 185 i det hele tatt, vil hjelpe. Og man har jo faktisk forsket en del på denne såkalte trykkoker-teorien, men hvis man skal liksom la alt mulig gør komme fritt opp, og der er det faktisk mye forskning som viser at det ikke er spesielt gunstig. Så det er ikke noe sånn konsensus på det området her i det hele tatt, at hvis man har det friere, så får man liksom en god og åpen debatt, og så blir alt bra. Men man må ta de konkrete forholdene, vi må se helt konkret i Norge hva er det som er utfordringene, hvilken grupper er det som er spesielt sårbare, hvilken konsekvenser får det for andre medlemmer av de gruppene. For eksempel personer med funksjonsnedsettelse er den største minoritetsgruppen i Norge. De opplever ulike barrierer og diskriminering absolutt hele tiden. Veldig mye av det er jo ikke med hensikt, fordi at samfunnet er tilpasset for funksjonsfriske mennesker, så det er masse av det som er helt utilsiktet, men da skjønner ikke jeg hvordan det ikke kan være mulig å forstå hvor viktig da den tilleggsvernet er. Det samme også med skeive. Transpersoner er den mest sårbare gruppen, eller i hvert fall en av de desidert mest sårbare gruppene i hele verden. Hvis vi skal snakke om sånn på verdensbasis, da, så er det jo helt åpenbart at det er noen både strukturelle forhold som gjør at det er viktig, det er historiske forhold,
Og så må man ha åpne og gode debatter om kanskje for eksempel den med religiøs og religion og livssyn etter hvert ikke vil være nødvendig i Norge. Det kan man alltid diskutere at det kan være. Vi skal gå inn på den nå, så nå har du egentlig bare gitt et sånn vink for å gå videre, for at det står jo om å forhåne, ikke sant? Det jo et ord som vi så i den paragrafen her, og det å forhåne noen på grunn av deres religion og livssyn også noe paragraf 185 setter grenser for. Dave og Nina også nevnte på telefon at denne formuleringen problematisk. Og Nina først, hva er liksom problemet med at religion... Hæ? Jo, vet du, du skal få en sånn lang økt nå. Jussen skal få svare, tenkte jeg. Men vil du kommentere det vi har sagt til nå med en gang? Ja, vær så god. Gjør det. Ja, fordi jeg synes jo det oppløftende å høre Jon Helgheim si at vi kan ikke straffe oss for problemet, og at straffen rammer skjevt. For da kan jeg opplyse dem, og det vet du sikkert, at all straff rammer skjevt. Mer eller mindre, ok? Vi har en del kriminalitet, men det er ikke et tverrsnitt av den norske befolkningen som sitter i norske fengsler, så da, for å være, score et billig retorisk poeng i dag, så vil jeg si at jeg håper du tar med deg det standpunktet i mange av de andre debattene du i, hvor jeg ikke oppfatter deg som fullt så nyansert, hvis jeg skal være litt spydig. Fordi det andre er at vi kan diskutere om dette er preventivt eller ikke, det er det sannsynligvis ikke. Og så kan vi diskutere trykkoker eller ikke, men jeg tenker at vi vet også at straff og drap, voldtekt og noe ting, er heller ikke særlig preventivt. Da politiet i Danmark forsvant, da Tyskland invaderte, så gikk vinningskriminalitet i taket, mens volds- og seksuale brudd var omtrent på samme nivå. Men vi straffer jo likevel. Det er ikke sånn at bare fordi straff ikke virker preventivt, så lar vi være. Noen ganger så handler det om hva som er riktig, og at vi skal ha et system som er legitimt, og at de sinte demonstrantene på festplassen som ønsker å angripe Sian, i det minste kan bli fortalt at det kan hende at disse uttalelsene blir straffefullt i ettertid, så ber vi dere være rolige og ikke utagere. Og så kan vi jo tenke oss hvordan det hadde vært uten 185, uten at jeg skal være på å stå og være veldig gått inn i sosiologien. Sånn at jeg tenker at det handler jo om at ytringer som skader andre, de påfører de frykt, de kan knebles, som vi har hørt, unge minoritetskvinner selv som ikke tør å delta i debatten, frata folk livsgleden, den vanlige liksom, tryggheten som majoriteten oss har i samfunnet. Og da kan jeg ikke nødvendigvis si at ja, vi blir kvitt problemet, nei, men det å straffe kan være riktig. Og en passende reaksjon på den skaden man påfører andre. Og det er jo selve sånn grunntanken i strafferettene. Men tenker du, altså du som jurist, ser du at det virker? Nei, jeg tror ikke at 185, og jeg tror ikke det er formålet med den heller, men jeg tenker ikke at 185 til eller fra gjør så veldig mye med... Altså, jeg tror ikke at vi får masse flere nazister. Det kan nok hende at noen tilpasser seg, men at vi får mange flere nazister eller mange færre avhengig av hva slags regulering vi har, det tror jeg ikke noe på, som Nina har sagt allerede. Tyskland har mye strengere regler enn oss, det ikke så rart, det har en historisk begrunnelse. De har store problemer med nynazistiske miljøer, mye større enn oss. Men jeg synes at det skal være straffbart fordi det er rett. Fordi du påfører andre mennesker skader og reduksjon i livskvalitet uten en fyldestgjørende moralsk begrunnelse. Nina? Når man nevner individer her som liksom blir kneblet og påført skader av ytringer, så tror jeg man ofte glemmer å ta med seg at den ultimate minoritet i samfunnet, det er individet. Og det gjelder jo alle. Det er jo ikke sånn at det er mer skadelig for en som er religiøs og blir skjelt ut på lederplass eller får masse hets i sosiale medier enn det er for en som ikke er religiøs. Men sånn fungerer det jo faktisk i dag. Det er verre. Altså, man påstår veldig ofte at minoritetspersoner blir kneblet fordi de får så mye hets. Hvor populært er det i Norge i dag for eksempel å bli utnevnt som nazist, hvilket jeg for eksempel har blitt flere ganger? Det er ikke så veldig stas. Du har ikke så veldig lyst til å ytre det. Det er ikke noe hyggelig for... Så når vi skal gå helt ned på individnivå med denne paragrafen,
så må man faktisk huske på at et hvert individ tar skade av å bli hetset i så fall, hvis vi skal følge den tankegangen. Da er det ikke bare fordi du har en spesiell hudfarge, eller du kommer fra et spesielt land. Det er jo en terskel. Det er masse ubehagelige ytringer som vi aksepterer, men på et eller annet tidspunkt så sier vi at det er jo grensen. Og jeg tenker at det går stort sett på når man utsetter folk for alvorlig frykt. Sånn. Men ja, altså, det blir kalt alt mulig rart. Det har det sikkert de fleste av oss. Altså. Jeg har lyst til å gå videre til religion. Hvis du vil svare kort på det vi har vært innom nå, så kan du få lov til det. Altså, jeg tør våge den gjetning at altså når det har blitt såpass mye oppmerksomhet rundt at en person har blitt dømt for grov hets av Somaya, er en god sjanse for at en del mennesker kvier seg for å hetse Somaya like mye. Så at det at dette kan ha konsekvenser noen ganger, det vil nesten være rart hvis ikke det hadde. Og det samme med nynazistisk propaganda. Jeg tror heller ikke bare for å klare det at det vil poppe opp nynazister. Men disse aktørene sprer propaganda fordi propaganda i noen tilfeller virker. Det er liksom derfor de gjør det. Og da må vi legge til grunn at fri spredning av propaganda i noen tilfeller faktisk vil medføre en vekst. Men ikke nødvendigvis. Veldig kort. Tror vi at vedkommende som ble dømt for å hetset Somaya tok mest skade av den straffen han fikk, eller den enorme fordømmelsen hun møtte på sosiale medier og i praktisk talt alle lederartikler i landets aviser? Men det fikk hun på anmeldelsen. Så... Men la oss gå videre nå og snakke om dette med religion, religion og livssyn, som også er innbefattet i denne loven som jeg nevnte i stad. Nina, både du og Dave har snakket om problematiske ting knyttet til at religion er inne her. Kan du bare kort si hvorfor du mener at det er spesielt vanskelig? Det er jo en vesensforskjell, for vi er ikke født med religion eller livssyn. Det velger vi selv. Og så skal vi liksom, ved å velge vår egen religion og vårt eget livssyn, og en del religioner har jo ofte et litt spesielt syn på andre som ikke tilhører den religionen, eller for eksempel kjønn eller homofile. Hvorfor skal de beskyttes i en hatparagraf for noe de velger selv? Mm. Dave? Jeg mener jo det at du velger hvilken religion og livssyn du har, er bare en sånn sannhet i teorien, i praksis. Så følger de fleste den religionen som i det samfunnet de vokser opp, eller det foreldrene og sånn har. Men jeg tenker at når vi hørte innledningen her, så snakket om at når dette hadde blitt lagt til loven, så var det på grunn av økende antisemitisme. Og det er litt forskjellige typer religioner. Jeg kaller noen religioner for ververreligioner. Kristendom og islam er slike religioner. Og i motsetning til for eksempel jødedommen, som er en egen lukket religion, som ikke prøver å få flere medlemmer. Og jeg oppfatter det som at disse ververreligionene er veldig mye oftere med i en politisk debatt og en samfunnsdebatt, fordi de prøver å fremme sine verdier og sitt syn for å verve flere til sin egen religion. Og hvis du da skal være med i den debatten, så kan man ikke liksom stå og så fyre av slag på ene siden, og så være beskyttet bak en lov når du får noe tilsvar på de tingene som du sier eller mener. Derfor så er jeg litt skeptisk. Tenker du at det skeptisk. Punktet burde vært tatt bort? Det er litt vanskelig å bare snakke sånn generelt, for sånn som jeg sier, det er noen religioner som ikke er en del av den politiske debatten i Norge og andre land, da, eller på en måte er mer avlukket til sitt eget trosamfunn og på en måte ikke prøver å blande det inn med politikk og sånn. Men... jeg kan i hvert fall se hvorfor det der kan slå ut litt sånn skjevt. At man kan på en måte stå og skyte og samtidig ha et skjold i kraft av denne loven. Mm. At man kan beskyttes mot kritikk av sitt verdensbilde, samtidig som man får komme med ganske krevende holdninger overfor andre grupper. Ja, man kan liksom... altså man skal tolerere intoleranse på en måte da, i enkelte syn som kan være vi i hvert fall nordmenn oppfatter som veldig intolerant, og når man da snakker mot det, så sier de at du ikke kan gjøre det fordi at man er beskyttet bak den loven. Linda? Jeg ser at det kan være en tenkt dilemma, men i virkeligheten så er det faktisk ikke sånn, for det som vi hørte fra
professoren, så det slik at I religiøse og politiske diskusjoner så ikke, trer ikke det her inn. Jeg tenker at antisemitisme som et fenomen kan kanskje hjelpe folk til å forstå hvordan akkurat religion kan være relevant. For det ikke aktive predikanter som fremmer noe som skal plutselig for eksempel hoppe bak og si «Å, islamofobi», det jo ikke de som blir beskyttet. De som blir beskyttet jo de som, som kanskje har de mest politisk korrekte og 100% på akkord med menneskerettigheter, men som blir beskyldt i kraft av enten at man har en, gitt religiøs bakgrunn eller en antatt religiøs bakgrunn. Fordi at denne type problematikk handler faktisk ikke om virkeligheten. Ikke sant? Veldig mye av hetsen mot Sumaya Jirde Ali handler ikke noe som helst om hva hun var, men antatte forestillinger om hva hun var på grunn av hennes religiøse tilhørighet og til dels også hennes etniske tilhørighet. Nå var det vel det som, hvis vi nå snakker om den domfellelsen, så gikk det jo ikke på islam, så vidt jeg husker. Det var kakken, nei, det var jo en dehumaniserende del, men hun fikk, har jo fått enormt mye, også på grunn av hennes synlige muslimske identitet. Og det det som poenget, at her må vi jo gå på individnivå. Det helt riktig at det aktører som, som bruker, bruker for eksempel islamofobi som en slags sånn kort for å fremme sine egne ikke så greie saker. Men det jo ikke det vi snakker om her. Vi snakker jo om når en medlem av en gruppe, om det muslimer eller jøder eller noen andre, blir urettmessig dehumanisert på bakgrunn av det. Og det ser man jo veldig mye av retorikken til Sian, ikke sant? Hvordan de kategoriserer en MDG-politiker, en ansatt på Norsk senter ved menneskerettigheter, blir sett på utpekt på nasjonal TV uten flauhet, som en fare for samfunnet som skal deporteres. Da ser man jo at det her handler jo ikke noe om den religionen disse menneskene har, egentlig har. Det handler jo om et fiendebilde og en hatretorikk som går langt forbi en vanlig debatt om religion eller andre ting. Men hvis vi forholder oss litt til loven nå, så står det jo skal ikke, for, altså ikke forhåndelse på grunn av sin religiøse tro. Altså den, uavhengig av de eksemplene du trekker frem, så står det jo det. Men Jon, du aksepterer jo ikke begrepet islamofobi overhodet. Hva det du legger i din motstand? Gjør jeg ikke? Jo, jeg gjør nok det. Altså at det finnes, islamfintlige holdninger er jo helt åpenbart. Akkurat som det finnes fintlige holdninger mot det aller meste. Da misforstod jeg deg litt. Ja, det kan, det ofte jeg blir misforstått, så jeg begynner å snakke tydeligere. Men det jeg tok ordet for i en kronikk, jeg tror det den du sikter på, det at det ikke noe som tyder på at muslimer mer utsatt enn andre minoriteter, og jeg pekte spesielt på lesbiske og homofile, som topper statistikken på hvor mange som anmelder saker, eller anmeldelsesakene i Oslo, så det, hvis jeg ikke husker feil, du tok meg litt på senga nå, men jeg tror det var den kronikken der, hvor jeg pekte på at det flere anmeldelser på lesbiske og homofile enn muslimer. Så at det mange ting som tyder på at det ikke en spesielt utsatt gruppe i en debatt som, som gikk på islam var en spesielt utsatt gruppe, men at det finnes islamhat, ja, det gjør det. Men hva ditt forhold til akkurat det punktet da? I paragrafen. Ja, altså, jeg mener igjen at den diskusjonen her viser bare at det, når man begynner å bevege seg inn på den galeien, at man skal begynne å sette rammer for hvem den skal gjelde for, så det en umulig oppgave. Det kommer alltid til å være noen som mener at de utenfor, og det noen som utenfor. Og derav mener jeg at vi skal ha likhet for loven. Alle skal beskyttes av det samme lovverket, og dette her en av veldig få paragrafer som skiller på om du har beskyttelse fra loven etter hvem du og ikke hva som blir gjort mot deg. Og det til det eksempelet, ja, loven rammer skjevt i sin natur, og det gjør også andre lover. Men straffeloven på andre områder, hvis jeg fiker til en fyr, så vil jeg få samme straffen uansett hvem jeg fiker til. Men på denne paragrafen så får jeg straff etter hvem personen jeg fiket til var. Og det det som gjør dette helt umulig å navigere i. Det kommer til å bli feil uansett. Så enten må den fjernes, eller så må den være generell.
La oss holde litt mer fast ved dette med tro og livssyn. Nina? Nei, det kommer fra at det finns en del religiøse grupper med et kvinnesyn som relativt uspiselig. De kan altså som beskyttet gruppe etter paragraf 185 ringakte meg herfra til evigheten fordi at jeg kvinne. Jeg har ikke noen spesiell beskyttelse. For å være helt ærlig, jeg forbeholder meg retten til å ringakte dem tilbake altså. Og som sagt, du kan si at altså, i Norge så vi individer. Vi ikke utifra kollektiv. Vi individer. Vi har religionsfrihet. Vi ikke født med religion. Så om ikke annet, så må punkt B ut. I tillegg så det jo faktisk ting som viser at paragraf 185 kan brukes som en mildere blasfemiparagraf. Senest i den dommen som falt i Høyesterett i januar i år, minner Høyesterett om at selv om blasfemiloven opphevet, har lovgiver over tid klart gitt uttrykk for at det vern som fantes i den gamle blasfemiparagrafen, altså mot religiøs ringakt og hån, skal opprettholdes. Det så vi jo da også av denne dommen med, jeg husker ikke om han var Sian, ordentlig uspiselig fyr i alle fall. Han ble dømt for 4 ytringer i Nedre Telemark tingrett. Han fikk 12 000 kroner i bot, og et av utsagene han ble dømt for var fordømmer av det sviner i denne satans islamkulten. Vi kan være helt enige om denne... at de tre... Jeg hørte ikke hva du sa. Fordømmer av det sviner i denne satans islamkulten ble han dømt for, pluss 3 andre ytringer som manglet ekstremt mye på skjermen. Jeg tror vi alle kan være enige at han fortjente å bli dømt for. Men du mener at den der skulle han ikke bli dømt for? Nei, og det skulle han heller ikke, for i Agder lagmannsrett så opphevet de... De opprettholdt dommen for de 3 andre ytringene, men ikke for den 4. Som tross alt var et meningsutsagn om en religion. Ok. Rune, og så tror jeg det var Dave, og så Linda. Altså, i forhold til religion, der skal jeg innrømme at jeg også oppfatter det som mer, altså, mer komplisert. For religion også en kilde til makt, og friheten til å kritisere religion og kritisere maktutøvelse, den må være ganske, ganske bred. Samtidig har man da den utfordringen at hat mot religiøse har også vært en farsett opp igjennom menneskehetens historie. Mye av hatet mot jøder har vært religiøst begrunnet, biologisk har vært en ganske liten del av det. Så hvis man tar ut religion, så har man egentlig tatt bort veldig mye av antisemitismens historie, for det meste ville vært greit. Vi kan bare gå tilbake til å hate jøder på grunn av religion igjen, så det ikke rammet av paragrafen. Og i forhold til, og så det også noe med at det jo ikke alltid så komplisert i praksis. Hvis man ser på noe av det Sian sier, som liksom religionskritikk, islam som en folkemordmaskin, som liksom bare en liten del av det, man kan gi uttrykk for veldig mye skarp, saftig, til og med usaklig religionskritikk, uten å bli Sian, uten at det blir direkte hatefullt. Og det skal man til hvis man kunne gjøre. Man skal kunne ha ganske heftig religionskritikk. Men det klart at når jeg har gleden av å sitte og høre, vi går igjennom disse appellene systematisk. Jeg har hørt mye mer på Lars Thorsen i Sian enn det de fleste mennesker i et land har gjort. Og muligvis tatt vare i skade av det. Men det på en måte, dette er noen nivå bortenfor. Altså det ikke noe tvil om at det tegnes opp et hatefullt bilde av mange muslimer. Og enden på det jo det han sier. Mange muslimer i landet må enten interneres eller deporteres. Da det ikke islamkritikk lenger, da han ute etter en avvarte etnisk grensning, og de fleste av oss i stand til å gjenkjenne når det går så langt. Derfor skal man også være vanskelig med å trekke liksom, problematiseringen for langt. Det faktisk mulig å se forskjell på sterk religionskritikk og noe som faktisk hat som ender med etnisk rensning. Dere enige? Jeg er enig i det som ble sagt akkurat nå. Men det jeg lurte på, Nina, du sa jo i sted at det var lover og regler som beskyttet alle mot de samme tingene som denne paragrafen. Men så sier du etterpå at hvis noen religiøse med en kvinnefientlig syn går til angrep på deg, så har du ingen beskyttelse. Så er det ingen beskyttelse da for... Ikke for hate, altså ikke for ringeaktende ytringer. Altså det er klart at begynner de å trakassere meg eller true meg eller sånne ting, så er jeg beskyttet som enhver annen borger her til lands. Ja. Men at de nedgraderer mitt menneskeverd og en hel del andre trivelige ting, fordi at jeg kvinne, altså feil kjønn, så har ikke jeg noen spesiell beskyttelse. Derimot har han kameraten som sitter og ytrer seg sånn om mitt kjønn. Ja. Han en beskyttet gruppe. Men
Men burde ikke det da ekspanderes på, eller gjøre sånn at noe tilsvarende beskytter alle? Nei, ikke, at man tar det vekk? Kan vi ikke bare ta den vekk, og så kan han få lov fra sine religiøse årsaker ringe akte meg så mye han vil, og så ringer jeg akte ham lykkelig tilbake? Jeg klarer å ordlegge meg. Men det veldig lett for deg å si, som ikke en minoritetsgruppe, sant? Fordi at hvis du en minoritet, og alle i majoriteten ringakter deg, så det noe helt annet enn at en person angriper deg. Men finnes det... Men nå må ikke dere to begynne med en sånn intern debatt her. Linda har ventet lenge på å få ordet. Unnskyld, Linda. En av tingene jeg hadde lyst til å ta opp, men da kan jeg gå tilbake igjen på det med islamofobi. Jeg synes det et tullete begrep. Vi jobber for å få det vekk. Vi mener at vi må snakke om muslimfientlige holdninger. Vi må snakke om mennesker. Religion er, organisert religion i hvert fall, et maktsystem. Det skal kritiseres, det skal hele tiden utfordres. Det vi alle enige om. Det ingen fra antirasistisk hold som driver og lefler med å innføre for eksempel blasfemi-paragrafen. Og de som prøver det, de har helt andre agendaer enn å ha en konsekvent beskyttelse av alle minoriteter. Og det tenker jeg på en måte kan være lakmustesten her. Folk må være konsekvent opptatt av alles menneskeverd, alle minoriteter eller alle gruppers menneskeverd. Hvis man vet at de personene overhodet ikke ville brydde seg om at Pride blir angrepet, at de tvert imot kanskje til og med ville heiet på det, da ikke det folk som skal være beskyttet av. De kan ikke gjemme seg bak denne her paragrafen i det tilfellet. Og som du sier, at hvis du angriper noen, Jon, og de tilhører denne gruppen her, så det bare hvis det kan bevises at du hadde et motiv, et hatefullt motiv på de diskrimineringsgrunnlagene, at du kan få den skjerpa straffen. Ikke fordi du gjorde det med en helt tilfeldig person på gata i fylla eller et eller annet sånt, som jeg håper for Guds skyld du ikke gjør. men det faktisk ikke sånn at man automatisk blir beskyttet fordi at man faller inn under noen av disse kategoriene. Kan du svare kort? Jeg kan prøve. Jeg jo langt på vei enig. Men det en forskjell på det som jeg sa. Og det problematisk. Altså, du forteller det helt riktig, men forskjellen på meg og deg at du mener at det ikke problematisk. Jeg mener at det problematisk at et lovverk beskytter mer en handling eller ytring fra meg hvis du i den eller den eller den gruppa, og ikke hvis du i den eller den eller den gruppa. Selv om det kan bevises at jeg kommer med en ytring som like hatefull, like stygg, like uakseptabel, men på grunn av at du ikke kan settes inn i noen av disse gruppene, så kan jeg gjøre det. Jo, det kan jeg. Hvis... Du blir skjerpet hvis det mot kvinner, hvis det seksualis... Ikke ytringer, nå snakker jeg om ytringer. Hvis jeg kommer med en ytring mot deg, og du ikke i noen av disse kategoriene, så kan jeg være grovt hatefull mot deg, uten at du har det vernet. Og det et problem, og det et av veldig få lovverk vi har, som ment å ramme ulikt, alt rammer ulikt, som du sa, men den ment å ramme ulikt, og da blir det et ekstra problem. Og det synes jeg grunn god nok til å ta den bort, altså. Men Hans Martin, jeg bare føler liksom litt sånn rydding i dette her. Jeg sitter jo med et inntrykk av at akkurat når vi kommer til dette punktet med religion, så kan det være litt sånn kinkig. Hvor går grensen? Altså, her kan ytringer komme ganske sånn eksplosivt ut, og så inneholder de et trøkk som kan lese slik eller sånn, og som dermed kan komme i en sånn risikosituasjon. Da. Så bare litt sånn, jeg har bodd 20 år i Lofoten, og der har vi en kristen sekt som heter Guds menighet. Det mange hyggelige mennesker der, for all del. Men de mener altså at alle som ikke slutter seg til denne sekta ender i helvete. Og det har jo også gjort at det å bryte ut av denne sekta har vært svært vanskelig. Jeg kjenner også mennesker som har gjort det, og som har hatt alvorlig dødsangst på grunn av den situasjonen, og i tillegg blitt utstøtt fra sin egen familie. Altså, vil denne paragrafen hindre noen av dem i å si et utsagn à la Guds menighet en møkkareligion full av menneskeforakt. Dere som leder og driver denne grusomme sekta burde utstøtes fra samfunnet vårt. Det
er veldig glad i det siste, fordi det som dette er ikke så uklart som noen skal ha det til. Fordi Norsk Høyesterett sa allerede i 1981, og den avgjørelsen er sitert nesten i alle de andre, senest i Ali-saken, at på den ene siden så har man uttalelser om islam som religion, og forholdene i islamske stater og norsk innvandringspolitikk, som etter min mening ikke rammes av straffeloven, og på den andre side uttalelser som mer direkte angriper de islamske innvandrerne her i landet, og som etter omstendighetene vil være straffbare. Sånn at du er helt trygg så lenge du angriper Gud, Allah, kirken, islamsk teologi. I det øyeblikket du begynner å gå til menneskene, så kan det bli vanskelig. Og da tror jeg det er viktig å si med en gang at hvis man ser på de dommene vi har, så er terskelen veldig, veldig høy. Altså, Ragna leste opp fra Bootboys-dommen hvor de ble frikjent, hvor de nok i dag hadde blitt dømt, for den har man uttrykkelig tatt stilling til når man ga ny grunnlovsbestemmelse, hvor altså raner, voldtar og dreper innvandrere nordmenn, og vårt folk og land blir plyndret og ødelagt av jødene, som suger vårt land tomt for rikdom og erstatter det med umoral og unorske tanker. Vi har Vigrid-saken med Tore Tvedt, hvor han sa at jøder er ikke mennesker, de er parasitter som skal renskes ut. Vi har Hvit valgallianse, den er Kjus-saken. Han sa at adoptivbarn kunne få bo i Norge hvis de steriliserte seg. Men kan vi skyte inn? Altså, det skjønner jeg. Det som er poenget med at jeg dro frem dette eksempelet her, det er fordi at det er noen mennesker som sitter og utøver den makten overfor disse individene som sliter med så stor dødsangst at de nesten ikke tør å bryte ut av sekta si. Skal ikke de for da kunne si at lederne burde støtes ut av samfunnet uten å bli tatt for å drive med hatefulle ytringer? Kan man ikke forrette maktkritikk mot maktpersoner i en religion? Støtes ut av samfunnet går nok bra. Hvis du sier at de skal ta livet seg, ja, eller interneres, eller renskes bort. Ja, men det er det som er poenget, for det jeg var inne om. Altså, hvis du ser på de uttalelsene vi har, de domfellelsene vi har, så er det for det Ragna sa, grove integritetskrenkelser. Internering, deportering, tvangssterilisering, tvangsabort, drap. Men mener du at det er helt klart? Jeg spør litt, snakker litt med deg nå, som er juristen her. Ja. Nej alltså när det alltså men det illustrerar ju i Sian-delen han blev dömd för uttalelser om deportering och internering på livstid att vi skulle flytta muslimer till ett hjørne av jordkloden där de kan dyrka sin tillbakastående undertryckande ideologi. Alltså det är grova integritetskränkelser och poängen mitt är väl att det är helt viktigt att bestämmelsen har en vansklig gränszon. Men det er på den scenen jeg tenker at på det feltet man ikke har noen rimelig forventning om å bli beskyttet. Og det er en sånn gammelt juristuttrykk at hvis du balanserer på fengselsmurene, så må du ikke bli overrasket over at, om du en dag befinner deg innenfor. Og det illustrerer at det som er vanskelig er allerede veldig grove ytringer. Og det viser jo at Sian, og hun her, de er to. Fanny Bråten ble jo frikjent for ganske heftige uttalelser. Altså, folk blir steinet ned når de er på sykkeltur. De skiter ned balkongen og hagene deres. De banker på dørene og krever servering. Det er blitt et shithole. Shithole, men du trenger ikke være så jævlig dyktig. Jeg skjønner det. Det jeg er bekymret for, det er jo om dette skiller mellom maktkritikk og hatefulle ytringer. Ikke, sant? Men, ja, ikke oppført til grove overgrep, drap og voldtekt, og sånt, så er det stort sett safe. Nina? Muslims of Norway støtter fjerning av paragraf 185. Og det er klart at de kjenner til makten som finnes i de religiøse deler av sine tidligere miljøer. De vet hva jeg snakker om. Men det er klart at det er en sammenheng her, for å bruke Rune som et eksempel. Hvis Rune frivillig tilslutter seg en sekt som synes at jeg er bonde i bøtta for at jeg ikke er i samme sekt og er kvinne, så er det klart at jeg ringakter det synet. Det fører jo til selvfølgelig at jeg ringakter Rune som person, og han har tross alt valgt å tilslutte seg dette. Så her blir det jo en viss sammenheng mellom kritikk av religion, organisert religion, og personene som faktisk tilslutter seg den frivillig i et land med religionsfrihet. Rune?
Men altså, vi slipper ikke unna at kontekst vil ha noe å si. Jeg ville tenke at det ville vært hårreisen og dømt noen I det eksempelet du snakker om. Men det liksom der vi har domstolene, da. Og har en viss sånn grad av tillit til domstolen I utgangspunktet, at de klarer å skille mellom disse ulike tingene. Samme kriminell handling vil kunne få ulike konsekvenser, ulike straff, avhengig av hvem som gjorde det og hvorfor. Og det tenker jeg vil være veldig relevant I det tilfellet. Som sagt, man skal kunne ta hardt I noen tilfeller. Og hvis det snakk om at du uttaler hardt om noen som har utsatt deg for undertrykkelse og overgrep, så vil jo domstolen se at det en helt annen situasjon enn for eksempel Sian, da, som ikke akkurat har blitt utsatt for noe grovt av muslimer. Men ellers bare minne om liksom, at ordene I paragrafen, for jeg synes også ringakt, det noen deler hvordan paragrafen formulert, som jeg også stusser litt over, men ordene før ringakt hat og forfølgelse. Fremme hat og forfølgelse, det liksom de to første ordene som paragrafen ment å se med på. Eller. Ja, ja. Men det ikke bare ringakt, for nå liksom sies det ordet veldig mange ganger, og det handler om litt mer. Ja, omtrent like mye som Sian. Den diskusjonen her jo litt mer enn Sian. Men her faktisk grunn til å minne ytringsfrihetskommisjonen på at deres forgjenger fra 1999 gikk inn for å fjerne ordet ringakt fra paragraf 185. Vi får ta det opp I morgen. Ja. Ja, jeg synes ikke dette blir tydeligere og tydeligere, I hvert fall hvor disse grensene her går. For nå ble det lest opp en del ting som ikke ble pådømt her, som jeg også startet med. Jeg synes det rart at ikke det blir pådømt når andre ting blir pådømt. Når tidligere det har vært pådømt å si at du vil internere og deportere, noe som jeg synes grovt å si, så synes jeg det rart at SIAN-lederen kunne stå på NRK og si det. Helt uten at det har fått noen reaksjoner. Jeg vet ikke om det prøvde å anmelde, men I hvert fall så har det ikke blitt... Ja, dere har kanskje gjort det. Men det I hvert fall eksempler på at man har blitt frikjent I andre sammenhenger, så dette kan ikke ramme riktig. Men det der med religion ekstra spennende, eller interessant, fordi en menighet kan under beskyttelse av loven faktisk diskriminere. På en måte som man ikke kan I arbeidslivet. For eksempel kvinnediskriminering, det kan man I større grad gjøre I en menighet, som man ikke kan andre steder. Man kan også forkynne en del ting, som de fleste vil oppfatte som langt over grensa, under beskyttelse av at det teologi. Og hvis noen blir rammet av det, altså vokst opp I en menighet som de tar skade av, og vender sin vrede mot den samme menigheten etterpå, så plutselig den menigheten beskyttet mot den vreden på grunn av denne paragrafen. Og det kanskje en av de eksemplene hvor dette rammer dobbelt skjevt og helt vilkårlig, og at faktisk personen som burde hatt beskyttelse den som den eneste som kan pådømmes. Så jeg forstår ikke hvordan noen kan si at dette her klart. Altså, jeg synes det blir mer og mer forvirrende når vi står og diskuterer det. Hans Martin, kan en religiøs menighet, uavhengig av hva slags religion det dreier seg om, høylytt få forkynne at homofili en vederstyggelighet som ikke bør finne sted, ja. Uten at det problematisk? Altså, problematisk? Juridisk det lov. Mm. Det jo alle, det sånn det bare. Så det får vi ikke gjort noe med. Da griper vi inn I selve grunnlaget på religionsfriheten, sånn at det må vi nok leve med. Altså. Der det ikke noe. Men jeg vil bare kort si at ikke alle blir dømt for ytringer som I realiteten straffbare, det jo sånn, vi kjører jo, mange kjører for fort hele tiden. Vi blir jo ikke tatt hele tiden. Det ikke alltid... Det ikke alt... Ja, nei. Som aktivt diskriminerer, som ment å ramme ulikt, mens trafikkloven, den skal ramme likt, men alle blir ikke tatt. Det noe helt annet. Ja, men du sa at det sånn, når SIAN-lederen står på TV og sier at de deporteres, så har ikke det skjedd. Det har ikke gitt noen reaksjoner nå. Du sier at nei, men det betyr jo ikke dermed at alle blir ikke tatt alltid. Det ikke sikkert at alle ytringer som straffbare alltid fører til en reaksjon. Det var poenget. Ja, altså, sånn. Ja. Og litt av grunnen til at dette uklart og vanskelig I grensesonene, fordi vi legger terskelen så innmari høyt. Sånn at hvis man virkelig vil oppheve denne rasismeparagrafen, så det liksom jøder parasitter som skal renskes ut. Det det man eventuelt da vil tillate. Ikke religionskritikk. Altså tvangssterilisering av folk som sorte I huden og sånn. Det det man da vil legalisere, for å bruke et populært uttrykk. Her, dette det aktive hjørnet, Rune og Nina. Jeg så ikke helt hvem som rakk opp hånden først, men jeg tror kanskje det var deg, Rune. Ja, du har liksom pen og hopp hele tiden. I forhold til Sian, altså, det ikke sånn I Norge heller, at politiet går inn I studiet og tar noen ut. Det tar litt lenger tid før reaksjonene kommer. Altså, vi kommer til å jobbe med liksom,
vilken paragraf och vad vi ska göra där för det är lite olika möjligheter men det kommer att komma nog för oss I förhåll till vad Sian sa på TV där. Så vill det ta tid för vi vet om det får konsekvenser. Eller så är det ju inte och här må gärna justprofessorn korrigera mig hvis jag liksom I fart och tänker fel, men det är ju inte I straffeloven egentligen specificerat med förhåll till vilken hudfärg det snackar om. Det är ju inte möjligt att en vit person som utsattes för grova yttringar faktiskt att det faktiskt vill kunna tas in det har inte blivit gjort I norsk rätt men när du gentatte gånger snackar om att paragrafer skiljer väldigt så är jag inte säker på om skiljer fullt så mycket som det du gör som det du säger för den visste hudfärg och så vidare och det är klart att formålet är ju ramme den typen alltså det som är rasism det minoriteter utsätts för men det är inte jag kan se något I loven som tillser att en vit person som utsätts för svärt grova yttringar mot hudfärg också kan straffas. Så hvis jeg blir kalt din jævla viting, så det god chans for at den som kalt meg for det blir dømt. Det må litt mer til, men poenget at det ikke, altså, loven diskriminerer ikke. Men klart at gjennomføringen I rettsvesenet bærer jo preget av at rasisme stort sett rammer minoriteter. Men loven egentlig ikke sånn at den diskriminerer helt på det viset jeg tror du snakker ut fra. Okay. At her det en forskjell, og Oslo-politiet har sagt det ganske klart at de vil ikke gi den loven, eller beskyttelse under den loven, hvis du hvit og ikke... Ok, Linda... Ja. Det var kort fortalt. Ja, replikk. Jeg og Jon kan anmelde noen som mener at vi hvite menn Nei. På 40 pluss som privilegierte, og det derfor vi sier det vi sier. Det tror jeg ikke, men hvis du sier det, sier du bare fordi du en neger, så sliter man. Altså, ja. Så det nok en forskjell. Mm. Men det kan nok tenkes. Hva ville skjedd hvis man prøvde en sånn sak? Nei, da ville man ikke kommet noe vei. Da ville man jo vært frikjent. Noe annet hvis man kanskje I et miljø med veldig, hvor hvite mer utsatt. Større typisk innvandrermiljø der man blir systematisk nedvurdert fordi man har en annen hudfarge. Det ville kunne rammes. Linda? Jeg savner jo at man kommer med gode forslag til hvordan vi skal bekjempe problemet med hatytringer, hatefulle ytringer og rasisme, hvis da man ikke ønsker å ha dette her som en av verktøyene vi har tilgjengelig. Jeg må jo innrømme at jeg har hverken sett på Nina eller Jon som noen sånne veldig aktive forkjempere for å ta opp denne type problematikk. Og dere jo veldig aktive, så dere har begge to store følgerskarer, dere har en stor plattform, dere har tilgang til mediene. Hvordan ser dere, kan dere tenke at dere kanskje har litt å gå på, og kanskje da, særlig hvis man da mener at man ikke skal bruke straffelinja, bør man ikke da kompensere det med å faktisk legge ned ganske mer betydelig innsats på andre områder? Men det klart at debatten sånn, for mitt vedkommende, som jeg mye inne på islam og den slags, så har jo debatten blitt mye ødelagt av islamofobi som begrep. For folk ser ikke lenger forskjell. Jeg har for eksempel tatt ordet veldig om at vi bruker det ordet det faktisk snakk om, muslimhat. Det jo ikke islam, altså noen sikkert islamofober etter dagens standard, men det muslimfientlighet og muslimhat. Og det har faktisk jeg markert mot flere ganger, men det klart at vi har antirasistisk senter blant annet til å gjøre disse tingene for oss. Men... Ja, det fint, for nå det 10 minutter til vi skal slippe til publikum. Og jeg hadde egentlig lyst til at vi skulle også ta inn litt flere problemstillinger, så Jon, hvis du kan være veldig kort I ditt tilstand. Jo, altså, det var en utfordring på hva vi bør gjøre. Da. Nå handler jo denne debatten om paragrafen, så det ikke rart at det det vi diskuterer, ikke hva annet vi burde ha gjort. Men jeg var inne på det I sted. En opplyst debatt, mener jeg, det viktigste for å unngå at folk plumper ut med idiotiske ting som de aldri burde ha sagt. Og det bidrar jeg til. For jeg I disse debattene hele tiden og debatterer de vanskelige sakene. Jeg blir jo alltid sett på en som alltid på ytterpunktet, fordi jeg alltid til stede I de vanskelige debattene. Jeg tør å ta de. Og da burde kanskje mot... Da burde... Også jeg den politikeren på Stortinget som mest aktiv I eget kommentarfelt. Og når, mot hatefulle ytringer? Absolutt. Og når det tilpisser seg, sånn som det gjorde I Sian-debatten, så tror jeg kommer min lengste statusoppdatering med hardest skyts mot folk som støtter Sian. Jeg har aldri kommet med så hardt skyts mot andre som har misforstått hva denne debatten handler om, som plumper ut med ting som de absolutt ikke burde ha gjort. Så jeg tar absolutt et oppgjør med sånt hele tiden, og jeg tror jeg bidrar mer enn veldig mange andre til en opplyst debatt, hvor jeg tør å balansere på de, eller vise hvor de grensene
grensene går, mye mer enn noen andre tør å gjøre. Så hvis man skal beskylde meg for ikke være aktiv i eget kommentarfelt, slå ned på ting som jeg ikke synes greit, jeg sletter ikke ting, jeg tar heller et oppgjør med det der og da. Så sånne beskyldninger, det tar jeg ikke mot. Ok, dere tar til ordet for debatt og ordet som motvekt framfor jussen. Ok, men jeg har jo spurt dere alle sammen, jeg har snakket med dere på forhånd om Sian bør få demonstrere sånn som de gjør eller ikke. Og mitt inntrykk at der dere for så vidt enige. Selv om dere synes det problematisk, så det ingen av dere som vil si nei, de skal nektes adgang til å stå på et torg og demonstrere sånn konsekvent. Men hvis vi nå, siden vi har litt lite tid igjen, går in på om Sian skal få lov å få bruke eller andre tilsvarende fremmedfientlige organisasjoner skal få bruke for eksempel offentlige bibliotek finansiert av skattepengene fra oss alle, en åpen arena der organisasjoner og foreninger i utgangspunktet skal ha lov til å forsamle seg. Skal vi si ja, eller skal vi si nei til det? Og Deichmann i Oslo har jo stått i en stridtørn knyttet til akkurat en sånn problemstilling. Rune? Jeg må bare igjen si, altså jeg litt ukomfortabel med at vi noen ganger bruker ganske voldsomme rasistiske uttrykk i denne debatten her. Jeg synes faktisk vi skal ta oss og begrense oss litt noen ganger når vi eksemplifiserer det selv. Men i forhold til det, altså det jeg tenker vi kan ikke nekte Sian en viss rett til å demonstrere eller ha markering, for eksempel fra Stortinget, som er en veldig klar politisk plass. Få dem ut av nabolag, det burde vi kunne. Bibliotek, altså vår tilnærming har vært lik ganske lenge. Vi sa i forhold til Islamnet, da de holdt på, at det er ikke noe grunn til at for eksempel skoler skal gi dem fritt leide, det er ikke noe grunn til at skoler skal gi høyskole og universitet lokaler til en studentorganisasjon som mener at deler av studentmassen bør være drept, fordi det er faktisk hva Islamnet mener, skjeve. Og det samme nå. Det er ikke noe grunn til å gi ekstreme aktører som Sian fritt leide på biblioteker. De må gis en viss adgang til å bruke offentlige plasser og så videre. Det kan vi vanskelig nekte med de menneskerettighetene, så lenge man altså slår ned på dem når de faktisk går så langt at det blir hatefullt, og så lenge politiet følger opp det. Men det er også noe med, men det er flere sider med Sian. En ting er jo det hatefulle, men en annen ting er simpelthen også rent konkret hvordan de opptrer. Altså, men hvis du slipper dem til på bibliotek, så løper det en risiko for at de kommer til å skikanere folk som er der. Det er derfor de blir kastet ut av Arendalsuka, så du har det perspektivet også. At de rett og slett opptrer ganske skikanøst mot privatpersoner, og ofte er ute etter å lage konflikter. Så jeg er nok redd at bibliotekene inviterer inn noe som vil være uforutsigbart og krevende på flere måter, ikke bare men det hatefulle. Men får vi ikke da et problem med forhåndssensur? Hvis vi sier at det kan hende at dere kommer til å være kjipe, så derfor så får dere ikke være her? Nei, men altså, jeg ser ikke, altså, da legger man til grunn av at alle har anledning, altså fri adgang til å bruke bibliotekene til hva som helst. Jeg tenker ikke det. Dessuten så er det her å snakke om noe litt annet. Det er å snakke om altså i så fall har Arendalsuka også forhåndssensurert. Arendalsuka kan velge selv hvem de ønsker å slippe til, og det kan biblioteken til viss grad også. Det er ikke alle sammenhenger vi kan gjøre det, men bibliotek Arendalsuka vil jeg mene kan begrense hvem de slipper til. Nina? I nesten alle andre tilfeller når det gjelder hatefulle ting, så stoler vi faktisk på de sosiale normene i samfunnet. Når noen for eksempel sier at skeive er en vederstyggelighet og bør utryddes og sånne ting, så stoler vi jo faktisk på at det kommer en motreaksjon, og det gjør det stort sett. Innimellom så får jeg inntrykk, vi bruker så mye tid på Sian, det høres ut som de er en kjempebølge. Alt tatt betraktning, de er en ganske marginal gruppering. Plagsomme, brysomme og forferdelig stygge språkbruken sin. Men trenger vi å plage resten av samfunnet med en overflødig paragraf? Men skal de få lov til å være inne på bibliotek? Kan vi nekte nesten de adgang til å bruke biblioteket som arena? Biblioteket er selvfølgelig en offentlig bygning, og vi har forsamlingsfrihet, men ja, jeg synes det er vanskelig å svare på, rett og slett. Det er personlig, lov å synes at ting er vanskelig å svare på. Hvis jeg var biblioteksjef, så hadde jeg takket høflig nei. Jeg har sett nok av hva de skriver. Men den debatten er jo egentlig også ganske stor og vanskelig. Det er fristende å vente med juristen til slutt, så jeg tror bare hoppe rett over til Linda, og så bare beveger vi oss mot Hans Martin. Når det gjelder bibliotek, så er det jo også de ansatte som jobber der som må ivaretas. De må ha rett til å ha en rasismefri og diskrimineringsfri arbeidsplass, og også brukes bibliotekene også av barn og ungdom i mye større grad enn andre offentlige arenaer. Altså når vi da var, det var ganske stor enighet om at vi skulle gjøre
disse begrensningene for islamnets organisasjonsfrihet på universitet og høyskoler, som da man skulle tro egentlig er noe av de tryggeste områdene å ha sånne harde meningskonfrontasjoner og debatter, så er jo biblioteket et mye mer familiested, som jeg tenker at muslimske barn skal slippe å møte personer som de har sett på TV som så du mener nei, de skal ikke få adgang til definitivt ikke på biblioteker. Vi må som samfunn beskytte både de som skal må være der, altså de som jobber der. De kan ikke velge å bare gå fra jobben, og det var helt unisont fra de ansatte på Deichman at de ikke ønsket å ha de der. Oslo er en flerkulturell by. En av tre i Oslo har innvandrerbakgrunn. Det er majoriteten av norske muslimer bor i Oslo. Det er også å ha de midt inn på Mortensrud Torg, for eksempel, som det er boligblokker på alle kanter. Så alle barna som sto der på, og jeg var der selv, og så små barn så og se på og høre det som foregikk der, det er ikke spesielt, altså det skaper frykt, det skaper polarisering. Og disse tingene må vi jo jobbe med. Altså, lovverket får oss på en måte bare til en veldig begrenset inn på et veldig begrenset spor, men alt det som er rundt disse gruppene, og jeg er faktisk ikke så enig med at Sian er så marginale. For det første så er medlemsmassen deres ressurssterke mennesker. De har tusenvis av følgere. De er også en del av en internasjonal bevegelse som både har stått for flere alvorlige terrorangrep, også i Norge og i mange andre vestlige land. Så det å si at de er marginale kan være litt farlig, for det er nettopp den normaliseringen av en sånn muslimfientlighet på ytre høyre som har på en måte vært kjennetegnet med utviklingen de siste årene, og det bør vi være veldig obs på. Nei, når vi må alle må få svare, Dave. Altså, hvis det er, jeg vet ikke hvordan reglene, men hvis det er opp til en museumsinstitusjon selv å bestemme hvem som skal komme der og snakke, så det er offentlig bygg, da. Det er jo det vi snakker om nå, ikke private steder. Nei, men hvis det ikke det er, altså hvis det er til tross da den som styrer der, som til syvende og sist bestemmer hvem som skal få lov å komme der eller ikke, eller hvis eller er spørsmålet om det bør være ulovlig at de får lov å snakke der, er det det som er spørsmålet? Ja, nei, altså, jeg mener vel i utgangspunktet at alle bør kunne få lov, men du må jo da klare å uttrykke deg slik at man ikke trakker over i forhold til denne loven. Og hvis man klarer det, så må det vel være lov. Hvis man ikke klarer det, så blir ikke du invitert neste gang, for å si sånn. Jon? Altså, jeg synes at det spørsmålet må være opp til hver virksomhetsleder, for de aller fleste sånne institusjoner har en virksomhetsplan, og de er gjerne de som inviterer folk inn til å komme og snakke om det de har satt på agendaen. Og så er det sikkert noen som inviterer seg selv inn også, men det må være helt opp til de som styrer i det lokale, om de vil slippe inn noen. Så hvis de skal ha en debatt om religion, om islam, så er det helt greit å invitere Sian. Jeg mener at de bør invitere Nei, snakker ikke om debatter når du snakker om å låne lokale. Det er det jeg kommer til. Men når du kommer til å låne et lokale, et bibliotek hvor det er andre mennesker, så skal de stille seg opp med en mikrofonstativ og rope ut sine tullete ting. Det mener jeg at det må være helt opp til ledelsen ved det biblioteket, eller den skolen eller det bygget som styrer der, om de skal få lov til det. For det bør det ikke bare være noe automatikk i at de skal få lov til. Når det gjelder offentlig torg og sånne ting, så er det noe helt annet. Der må alle behandles helt likt, og de som ber om det, så sant det er mulig å få til rent praktisk, så skal de få lov. Men inne i et bibliotek, så må det være biblioteksjefen som bestemmer, altså. Hans Martin, er det liksom en sånn juridisk konklusjon på dette, eller er det et skjønnsspørsmål? Det vil jeg si, jeg sa til deg på telefonen, det er et vanskelig juridisk spørsmål. Jeg vil først si en ting, fordi det ble sagt to ganger her, om at liksom, vi må få det ut av boligområder og Mortensrud Torg, og uavhengig av hva jeg mener vi burde gjøre, så er grunnloven sitt forbud mot forhåndssensur er absolutt. Sånn at da må vi endre grunnloven, fordi ja, nei, man må i dag varsle og søke politiet om å holde demonstrasjon, men det betyr ikke at politiet har rett til å nekte det. Altså man har krav. Nei, altså, man kan ikke per i dag med vår grunnlov nekte de å demonstrere boligstrøk. Det kan vi like eller mislike, men sånn er reglene. Jeg er helt sikker på det.
Ragna nicker. Dette er ikke... Altså, sånn, det har vært sagt mye forskjellig, men det er klart. Man kan nok kanskje av noen sånne sikkerhetssensyn av og til si at du får ikke lov til motdemonstrasjonen rett ved siden av når dere braket sammen forrige uke, men det er omtrent på det planet vi er i den myndigheten politiet er. Det er veldig snevert, og det skal veldig lite til før man krenker noens forsamlingsorganisasjonsfrihet og grunnlovsforbud mot forhåndssensur. Så det er liksom ett utgangspunkt. Så kommer vi til disse bibliotekene. Det er litt krevende, fordi jeg kan nekte hvem jeg vil å komme i mitt hus, med mindre jeg nekter noen fordi de er svart, for eksempel. Vi har noen regler om diskriminering. Jeg kan ikke nekte å leie ut til deg, fordi jeg måtte mislike din hudfarge. Det gjør jeg selvfølgelig ikke, men bare for eksempelets skyld. Men det offentlige har et sånt saklighetskrav til det de driver med. Og du ble litt overrasket når jeg sa at jeg tror at det ville stått seg i domstolene hvis biblioteket hadde sagt at organisasjoner som går inn for grove menneskerettighetskrenkelser, som bryter med våre grunnleggende, tradisjonelle krav i den norske rettsstaten og norske samfunnet, de får ikke lov til å låne lokaler. Det tror jeg norske domstoler har sagt, at det er en saklig, lovlig begrensning. Ikke dermed sagt at vi bør, men jeg tror det er lov. Jeg er for eksempel noen... Universiteter også bør være ekstra forsiktige, kanskje. Vi har et spesielt ansvar for meningsutveksling, og meningsutveksling vi også ikke synes er fornuftig og rimelig. Men så lenge den ikke er straffbar, så tenker jeg at man skal være forsiktig. Men at biblioteket har anledning til det, det tror jeg de har. Og så er det spørsmål om et bibliotek ikke da skal si at selv om de har anledning til det, så hvis dette ikke er helt sikkert, og vi er den type institusjon, med et visst rykte, så laver de forlov likevel. Sånn, jeg sa vel til deg at jeg synes ikke at jeg er grunnlag for å kritisere biblioteksdirektøren på Deichman for å slippe inn, men jeg tror han kunne gjort det, rent juridisk. Veldig fint. Nå er det ikke så mange minutter igjen. Da kan dere få lov å stille litt spørsmål. Der kom den hånden helt bakerst. Du må snakke med litt sånn utestemme. Ta bare ett, så kanskje noen andre får, og fatt deg i korthet. Særlig det siste. Linda, du får svare på den, men bare du. Jeg vil si for min tenkende, så har vi det faktisk i vedtektene våre, så at vi også jobber med fordommer og diskriminering minoriteter imellom. Nei, poenget er at vi snakker om det på en måte som ikke får medieoppmerksomhet, men vi snakker faktisk veldig mye om det. Vi har gitt ut en egen bok om å forlate islam og om å komme ut som skjev i muslimske miljøer. Så det er noe vi faktisk jobber med, men vi gjør det med en... tilnærming som ikke nødvendigvis skaper avisoverskrifter. Det er dessverre sånn det er, at man må være veldig krass og polemisk for å få veldig mye oppmerksomhet rundt det, men vi jobber faktisk veldig mye med det, fordi at man må være konsekvent. Det er helt avgjørende for å være troverdig i disse sakene, om det er menneskerettigheter eller i antirasisme. Og antirasisme har lite verdi hvis ikke man er konsekvent beskyttende overfor alle minoritetsgrupper. Og for eksempel spesielt minoriteter i minoriteter, også minoriteter med flere. Altså at man er både, for eksempel, både homofil, muslim, mørkhudet, så vil det helt klart være en ekstra dimensjon.
Så det... Men tänker du att det har lite att gå på för att synliggöra nettop det? Det är en undersökelse, en internationell studie som forskning.no har publicerat från 2017 som visar att en fjärdedel av norska 16-åringar med muslimsk tillknytning säger att homofili är aldrig ok. Det är ett ganska högt tal. Den norska majoritetsungdomen där är talet 3%. Ja, alltså har det lite att gå på att synliggöra att Vi jobbar faktiskt väldigt mycket med det. Vi har gett ut flera böcker om det. Det är kanske något av det vi jobbar mest med. Det går in under den här stora kategorin som handlar om att kämpa mot negativ social kontroll. För det rammer ju också andra. Så det är något med att all den type form för frihetsbegränsning och diskriminering på bakgrund av könsuttryck, läggning, det är något som man må konsekvent slå ner på. Flott. Det är massa spørsmål. Ja, det är bara en replik, inte ett nytt spørsmål. Problemet är att det kan skriva artiklar om det, men inte det som har skrivit läsarinlägg, akkurat som det kan göra. Det är och är rasigt, det är inte det, och det är problemet. Okej, då tror jag det var dig i mitten där. Ja, dig ja. Var det en, mer som en kommentar eller? Ja, alltså för att ta del av det sista tar jag mer som en kommentar. Men hvordan man ska beskytta de sårbara grupperna, det är ju väldigt enkelt. Hvis man för exempel lager paragrafen till en generell paragraf som beskyttar alla, så vill också sårbara grupper bli beskyttade av det. Så är jag uenig i det premisset att det är mer sårande att bli hetsad på grund av din hudfärg än på grund av din kroppsfasong. Det är helt omöjligt för domstolar och lovverk att skille på hur sårande det kan vara. Därför bör vi ha en lov som beskytter alla, och den vill också beskytta lika starkt som idag de sårbara grupperna, men den vill i tillägg beskytta andra som inte kommer ut in under den lovverken utan att vi må snirkla oss fram på en väldigt tungvind och vansklig och helt omöjlig måte ved å nå alla de som vi vill nå, för det kommer vi aldrig att göra, det kommer alltid att vara någon som är utanför. Därför en generell lov är bedre än den loven som vi har nå, men jag tror att det bästa vi kan göra är att samhället stiller upp för sårbara grupper, med att vi går bort ifrån reglera oss bort med lov, men att samhället tar debatten, vi stiller upp för de sårbara, slår ring om de sårbara när det sker. Det är den måten vi beskyttar sårbara grupper allra bäst på. Tack. Ska vi se nu var det där var ingen hon bak där? Nej. Varsågod. Men så tydlig nynazistiska hållning.
Jeg har vært hetset I 20 år på bakkenivå. Jeg har aldri anmeldt en eneste hatytring. Men jeg begynner I dag å lure på at de som uttaler ting iblant autoritetene som trigger dette hatet på bakkenivå, hva gjør man da? Det noen spesiell du vil skal kommentere? Det her var jo nesten grunnlag for en ny samtale. Det åpen for alle, men gjerne til Jon Helgen, for han var inne på noe samtidig. Nei, altså, jeg mener jo svaret det samme på det også. Jeg mener faktisk min løsning ville fange opp mye bedre det som problemet. For det jo et interessant tema du tar opp, når noen kan stå og si noe som helt lovlig. Men som trigger opp et hat blant andre. Det klarer vi ikke å ramme inn med den loven her. Og igjen så det den beste måten vi kan fange opp det på, det at samfunnet tar ansvar. Religionskritikk veldig viktig, fordi dette her skjer I religiøse menigheter, både I kristendom og islam, så skjer dette her, at man sier ting som trigger et hat, som igjen fører til utsagn på enkeltindividsnivå. Og det må vi slå ned på som samfunn. Jeg tror ikke det mulig å regulere oss ved lov bort ifra at dette skjer, men vi må åpne, være veldig åpne for religionskritikk, punkt 1. Og vi har stått I den debatten mange år, og blir veldig ofte beskyldt for å bære fram et hat selv, selv om intensjonen veldig ofte å beskytte svake grupper eller enkeltindivider I disse forskjellige minoritetene som faktisk lider under det, og det kan jeg en del om. Ru. Ja. Ja. Rune først, og så Linda. Nå har vi bare noen 2-3 minutter igjen, så snakk litt kort. Så ska Hans Martin nå få ordet. Vi klar for å debattere FRP, men bare, altså, det ikke sånn at det ikke bare opptatt av å verne sårbare grupper. Altså. Det ikke bare sånn at dere har 40 års historie med å verne muslimer og ikke liksom bygge fordom mot muslimer. Dere har gjort en del av det også, selv om ikke det det vi for å debattere I dag. Men altså, jeg synes det eksempelet veldig problematisk. Og det samme eksempel med Reset, som ofte bare legger ut nok så nøytralt navnet på noen som skal hetses, og så kommer hetserne. Det blir det samme om det noen I moské som gjør det, eller om det på en måte på Reset eller noe lignende. Men det fritar likevel ikke de som virkelig gjør hetsen for ansvaret, ikke sant? Når noen skriver at noen burde sette fyr på den samfunnsdebattanten, som man da gjorde, liksom oppgillet av Reset, så den personen stadig et ansvar for det man sier, og det har en mening å se ned på den kommentaren. Men det vanskeligere å ta, hva skal man si, bakmennene bak hatet noen ganger, ikke alltid. Man kan ta bakmennene bak nynazisten og så videre. Men det helt enig, det faktisk en ganske stor dilemma hvordan man gjør det. Men det endrer ikke at det meningsfullt å ta de som faktisk utøver det verste. Da. Linda? Vi har jo et eksempel med Mohyeldin Mohammed og Abid Raja, som på en måte det var ikke sånn en soleklar trussel, men fordi at den kan veldig klart oppfattes av mottageren, som man jo vil anta noen som snakker på en måte samme religiøse kodespråk som Mohyeldin gjør, vil kunne ta det som en oppfordring til bruk av vold. Og vi skal være veldig, veldig bevisst på denne type sånn whistleblowing, for det kjempefarlig. Og disse type mennesker, sånn som for eksempel I Reset, som en viss person her kjempeglad I, eller HRS for den saks skyld, Det er maktstrukturer som har enorm påvirkning I det norske samfunnet. De har delinger av saker på linje med store aviser. Og disse strukturene og disse trendene må vi være kjempebevisste på. Da kan jeg være enig I at ja, da blir jo det litt maktesløst å snakke om akkurat disse her små domsfellelsene. For at de kan ikke dømmes. De kjempegode til å holde seg innenfor. Men man ser jo hva som beveger seg I kommentarfeltet, og det ser man jo I kommentarfeltet hos Jon Helgheim. Så det et eller annet som gjør at mange tror nok ikke at du så imot islamofobi, altså. Du, siden du fikk den, så må du få svare, men du må gjøre det kort, for vi egentlig på overtid nå. Men jeg blir spurt av journalister om veldig mye rart, og blant annet hva jeg abonnerer på. Og jeg svarte, ja, jeg abonnerer
på Reset som et helt hvilket som helst annet abonnement. Jeg hadde også abonnement på Dagsavisen, jeg hadde abonnement på Vårt Land, jeg hadde abonnert på Aftenposten, Drammens Tidene. Det var et helt ordinært abonnement, og jeg sa grunnen til at jeg gjør det, fordi at jeg liker å tilegne meg et mangfold av informasjon. Og de har et abonnement, ja, okay. Og da må du ta opp det med Reset, men også og drive og så skal henge ut meg, fordi jeg også abonnerer på Reset, på likhet med mange andre aviser. Det blir litt feil. Ja. Du har svart på det. Hans Martin. Har Badullah Hussein og Mulla Krekar vært dømt for det samme? Altså, det går en grense, du sier innenfor ytringsfriheten, men hvis du... Det en grense for hvordan du kan gjemme deg bak hvis fortsetter. Altså, tanken din å oppfordre til vold og trusler, underforstått, så kan du rykke til. Men hvis vi går utover det, så da vi tilbake på koranbrenningen igjen, eller Muhammed-tegningene. Altså, da vi inne i ytringsfriheten i kjerne. Fordi du vet at konsekvensene er å si blir store, skal det da bli ulovlig å si det. Da beveger vi oss ned en fryktelig farlig vei, tenker jeg. Altså, vi må heller si hvilke ytringer er det som ikke leder til den sannhetssøken som ytringsfrihets begrunnelse, og respekterer grunnleggende verdiene. Og hvis du sier noe som innenfor der, som fører til store konsekvenser, så får vi heller prøve å jobbe med de konsekvensene, og ikke ta ytringen fordi vi mener at det fører til uheldige konsekvenser nedover veien. Fint, det synes jeg var en fin avslutning. Tusen takk for at dere kom. Tusen takk til panelet. Jeg har bare ett sånn liten håndsopprekningsspørsmål. Det noen som har skiftet mening? Ingen har skiftet mening. Ok, vel hjem!